Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Hei, hei, hei. Og i denne episoden her så har vi faktisk fått med oss en person som har vært med tidligere også. Ja, det har vi. Og da skal jeg ikke gidde å gå rundt grøten så mye og liksom introdusere, for det har vi gjort før. Ja. Men for å si det fort og gærlig, dette her er helt klart Norges absolutt beste freestyle rapper gjennom tidene. Det er det. Og da vet jo mange av dere som hører på at det er jo Nils med Skills som er tilbake igjen. Nils med Skills, altså. Ja, og han var jo med i episode 91. Ja. Sånn fort og gærlig for å bare kjøre. Jeg må jo liksom si et par ord om den. Ja, gjør det. Men Skis TV var jo en battle-liga som han holdt gående i flere år faktisk. Og dette ble vist på VG. VGTV.no. Mm. Mange følte jo med der. Det var veldig mange norske rappere som ble på en måte lagd gjennom Skis TV. Altså, mange vil jo si at nei, jeg lagde låter hele tiden, men fakta er at mange fikk navnet sitt via Skis TV, og du som hører på nå som kanskje ble krenka eller et eller annet, det er fakta. Du hadde kanskje ikke hatt navnet ditt uten Skis TV. Mange selvfølgelig har jo vært med å bygge opp Skis TV. Nils er jo en av de, men Skis TV i en periode i Norge var jo det første som blowa opp av forskjellige battle-kanaler da. Ja, og du kjenner vel Nils godt fra før da, med, i rapmiljø og sånt, er det ikke det? Jeg var faktisk med på Skis TV og battlet med Nils en gang. Ja, jeg mener du har fortalt noen historier om det der så. Ja, det ligger på YouTube, da var vi begge unge og lovende. Jeg var i hvert fall lovende og ung. Nils, han var jo også ung, men han var jo hakket over meg. Og jeg ser det i ettertid, at jeg følte der og da at det var ganske jevnt, for at man hører på publikum og reactions og sånt nå, men når man ser det i ettertid, og så ser man hva som egentlig foregikk da, og da hører man at jeg kommer med noen punchlines, som det heter, som er egentlig sånn, for dere som ikke kan så mye om battling, det vil jo si å verbalt angripe noen, og disse dem da, disrespekt noen, og for hver gang jeg kom med et poeng, jeg la jo vi, det er jo liksom sånn annen hver runde liksom, og når jeg var ferdig med en runde da, så står jo Nils og svarer på alt jeg har sagt, altså og med et bedre poeng enn det jeg sa. Så det var sånn her, og da viser du at dette her er jo tatt rett fra hodet, det er jo ikke noe du har skrivet ned, for du kan jo ikke skrive ned svaret ditt når du ikke vet hva den ene personen skal si til deg før han starter. Nei, ikke sant. Og da, sånn, når du ser det i ettertid på tape, da skjønner du egentlig hvor mye du ble eid, men der og da så føltes det sånn jevnt ut, så her, shit, altså, jeg kunne vinne jo sånn, men så ser du det etterpå, så bare, ok, det var greit tap det der, jeg eier den liksom. Men altså, jeg, til og med jeg som ikke bryr meg om rap overhovedet, til og med jeg har hørt om Nils med Skills. Ja, ikke sant, og for å sette meg til side da, for jeg er jo en liten, bitte liten brikke i det spillet der, jeg begynte jo å battle selvfølgelig for mange år siden, og jeg var jo, hadde jo min storhetstid lenge før egentlig Skis TV. På den tiden så rappet vi over beats, og alle var egentlig ganske dårlige. Jeg var ganske ræva, ja, og jeg var bare litt mindre ræva enn veldig mange andre, for å si det sånn. Og så var det jo noen selvfølgelig også som var mye bedre enn meg på den tiden. Og så kom Nils, og han tok jo over og vant over det som kunne krype og gå i Norge. Og etter at han hadde vunnet over det som kunne krype og gå i Norge, så gikk han også over på den internasjonale battle-scenen. Fader, nå kommer jeg på egentlig en jævlig bra punchline, bare mens vi sitter og holder på. Få høre, nå er jeg veldig spent på din punchline, Asgore. Det er vel noe jeg er redd her. Pass deg for daddy, ellers er rumpa de som ender opp full med Sally. Det var faktisk ganske bra. I gotta give you that. Det var en bra linje, altså. Ja, dævens tenker kanskje jeg skal begynne med battle rap. Vi får da høre med Nils med skills her etterpå. Ja, aldri for seg. Jeg må si det, det var faktisk en bra linje. Ja, takk, det var hyggelig. Ja, men det jeg skulle si er at Nils begynte jo i Norge, eier alt som kunne krype og gå i Norge, litt sånn som den linja du hadde der. Mm. Bare at han kunne svare med en sånn linje. Hvis du hadde sagt et eller annet med rumpe med Sadie, så hadde han sikkert svart med at ja, nå fikk du i hvert fall hiv tilbake av meg, eller et eller annet sånt. Ja, det er jævlig imponerende, for jeg tittet litt på, det der, på de der battle-greiene der. Sånn. Mm-hmm. Og det jeg synes er imponerende med det er ikke at det alltid kanskje er så helt perfekt på rim, eller hele, men det går så fort, ikke sant? Og det å klare å finne opp bra punchlines som faktisk har et poeng i seg, sånn på rappen, sånn som det, det synes jeg er imponerende. Ja, du ser fordi det beste i verden, altså, det er jo ikke bare at de ikke har et rim, altså jeg synes ikke det er imponerende om de ikke har et rim, men de som er gode i verden, de har jo ofte ikke bare et rim, men de har et flerstavelsesrim, som de bare kikker inn der, og så når du har da 4-5 setninger på rad,
hvor du hører at det er på sparket, og alle har flestavelsesrim, og alle er smart satt opp med et slag i trynet på slutten av den verbale setningen. Dritkult. Da vet du at nivået er høyt, og Nils har jo tatt folk fra andre land, eller også folk som har engelsk som morsmål, har han reist over og battlet mot, og vinner over. Mm. Og hvor imponerende er ikke det? Ja, det er fett. Og for de som kan litt om battle rap, så har det jo vært... Disaster for eksempel var jo, det er jo min absolutt favoritt innen battle rap, kanskje gjennom tidene. Ikke fordi at den teknisk sett er best, men på grunn av han er så jævla aggressiv i stilen sin. Og han er god overalt, han er god på å huske alt uten å choke. Mange driver og choker, det vil si at du glemmer hva du skal si. Mm. Det sekundet han, hvis du fucker opp hans vers da, med at du gjør noe dumt, eller at du prøver å leke teater og sånn mens han spytter et vers, så disser han deg der og da for det du gjør der og da, og driter deg hardt ut, og så fortsetter han der han slapp, akkurat som ingenting har skjedd, uten å glemme teksten sin. Mens når du ser noen av de norske som på en måte har hatt et navn før de kommer inn i ligaen, og så skal de komme inn i ligaen, og så glemmer de teksten sin sånn 15 sekunder ut, og så kan de ikke improvisert rappe, og så driter de seg ut da. Men satt sånn litt på spissen, så har vi jo strengt tatt i verden hatt kanskje to av de kuleste battle-rapperne ever i Donald Trump og Kim Jong-un. Sånn som når du la ut meldinger på Twitter og sånt, ja. Det var bare å komme rockets og opp i ass og hele pakka. Det tok jo fullstendig, ja. Jeg må jo si at jeg digget Trump, og kanskje det er for at jeg er gammel battle-rapper av natur. At det, altså når du ser hvordan han bruker Twitteren sin, det er nesten verdenskrig annen hver dag, på grunn av det er harde punches, da, eller harde linjer, som regner på politikkens svar på disaster, det er Donald Trump. Da. Ja, det er helt klart. Helt magisk. Vi skal jo innom mye mer enn bare hiphop-karrieren til Nils. Han er jo en person som er ganske smart, kanskje smartere enn oss to. Ja, det skal ikke så mye til. Det skal ikke mye til. Vi to er jo to brødhuer. Det er vi, men vi er sammen to. Så er vi ganske normale som en person. Jeg tror faktisk deg og meg sammen hadde kanskje vi hadde blitt lokket opp i Kai. Forever. Vi burde vært lokket opp, ja, det men det er jo hele landet og hele verden. Så det, ja, det er vi jo allerede. Ja. Vi skal jo mye dypere inn i alt egentlig. Vi skal prate litt om alt og ingenting med Nils, litt om dagens politiske situasjon og hva som foregår. Hva er skitten bak dette her? Hvem er det som ender opp med å få hva ut av hva vi driver på med nå i dagens samfunn? Spennende. Det må jo være en motivasjon bak alt dette her. Ja, det må det være. Ja, det tror jeg. Jeg er jo sikker på det. Ja, du og dere to på samme podcast, det er sånn, da blir nesten jeg høres ut som Erna Solberg. Sånn. jeg har tatt med masse aluminiumsfolie, så vi skal sitte og lage oss sånn sølvfoliehatter her. Ja, og nå som Erna har hatt 14 stykker på hytta, så viser det at selv den straighteste personen tar en Erna, liksom. Ja, visst på. Så det er magisk. Men før vi kommer så langt, så er det et par sponsorer, og selvfølgelig ukens Patreon, som vi skal innom. Og denne ukens Patreon er... Kenneth Morken! Yes! Jeg satt og leite etter han i staket. Jeg kan fader meg ikke finne han på Face eller noen ting. Nei, jeg fant den ikke på Facebook heller, men vi har den jo på Patreon da. Det har vi. Du ser den sikkert så vidt det er der sånn. Det er en... kjekkast, den fyren der sånn. Ja, for dere som er på YouTube så ser dere den nå på min telefon, min nye telefon faktisk. Ja, han er skjeggmann som deg og meg, Kai. Ja, det er godt å se at menn faktisk har skjegg enda. Ja, det er... Alle menn bør ha skjegg, som jeg sier, pleier å si. Ja, og Kenneth, han er en menn over menn denne uka her, for han er ukens konge, a.k.a. ukens Patreon for mannegruppa oppe her. Det er det største han kommer til å bli, da. Ja. Altså, uansett om han blir romforsker eller ingeniør, den uka han var Patreon for oss, ukens Patreon. Kommer til å gå inn i historien som hans største opplevelse. Ja, altså hvis du treffer Kenneth Morken på butikken, så er det bare å sette seg ned på knærne og si tusen takk, Kenneth, for at du er ukens konge, a.k.a. ukens Patreon. Og Kenneth Morken har vært det i 2 år for oss. Det er faen, vi setter så pris på det, Kenneth. Tusen hjertelig takk. Ja, han er en av de Patreonsa som faktisk har bidratt mest gjennom 2 år. Vi blir veldig ydmyke, og det betyr mye for oss. Ja, så alt dere ser her nå av kameraer som vi switcher mellom, nye lyskastere og flashlighter vi må bruke for å koble etterpå. Alt er betalt. Der er du en bidrager, Kenneth. Ja, Kenneth har vært med å betale alt da. Vit jeg, Kenneth, at neste gang Kai bruker flashlighten sin, så sender han deg en tanke rett før du kommer. Så er det betalt av deg, Kenneth. Ja. Da vet du det.
Men vi må ha en liten rettelse av forrige ukas Patreon også, Kai. Ja, for han jobba på en Kiwi og viset feil Kiwi. Ja, og det var han Lasse Bjørnstad. Han heter Lasse Liten, Lasse Stor på Instagram. Jeg fikk en jævlig kul melding av han her sånn. Ok, får høre. Og han skriver det at hallo, jeg føler meg svindlet for en tyggis og kunder som vil gjøre ting med meg. Jeg var ukas Patreon nå på søndag, og det ble sagt at jeg jobbet på Kiwi i Göteborggata. Men dette er en tidligere arbeidsplass, så jeg skulle ønske kundene mine visste at det er på Kiwi Lambertseter. De må tilbe butikksjefen. Ja, så da må kundene, ja. Lytterne våre, må dra til Kiwi på Lambertseter. Ja, Kiwi Lambertseter er stedet. Gå dit, og så bare setter dere det innenfor døra. Dette er oppfordring nå. Gå inn på Kiwi Lambertseter, setter dere på knærna, og så roper dere, Lasse Liten, Lasse Stor, du er størst på denne jord! Hvis dere gjør det, og filmer det, og sender det til oss, så skal jeg legge ut på neste podcast. Det hadde vært dritheftig. Det hadde vært helt konge. Bare behandle Lasse som han var tidenes sheriff ever, ass. Ja, husk på, han var forrige ukes Patreon, og det er det største som de aller fleste kan bli det også. Butikksjef på Lambertseter? Ja. Han var over butikksjefen på den tiden der. Han var ukens Patreon. Butikksjefen kan bare ta seg en bolle, liksom. Så det, ja. Men i denne uka her så er det jo Kenneth Morken. Ja, det er det. Som er ukens Patreon. Og hvis du ser han på gata. Ja, tilbe han. Ja, det er det bare tilbe han. Og hvis du som hører på nå kunne tenkt deg å bli tilbedt som en konge du også, så går du på patreon.com/mannegruppa8ar. Jeg gjentar. patreon.com/mannegruppa8ar. Og der kan du donere en liten slant, sånn som Kenneth Morken har gjort i 2 år. Det er heftig, ass. Det er heftig shit. Han har dekket oss med flashlighter i 2 år, og du har jo brukt opp flere stykker. Jeg har slitet ut flashlights. Det er, men sånn er det når du jobber hardt som daddy, da sliter du flashlights ut. Ja, det er jo sånn det blir. Det er selvsagt, det skal jobbes litt, Kai. Det må rett og slett jobbes for flashlightsa, og, yep. Ja, og det har Kenneth gjort vært med å gjøre. Du er fornøyd med flashlighten din, det er bra. Jeg har ikke brukt den så mye, altså. Jeg må innrømme det. Det sier vi heller. Det er så plastikk-fantastikk. Bare at jeg har brukt den gjør meg flau. At jeg har testet den. Jeg fikk flashlight av han i 40-års gave, skjønner du. Så det, ja, ikke sant? Det der, men da går vi videre før vi snakker noe mer om flashlighter. Ja. Og her ser dere første sponsor på YouTube-en vår, cirka 11 minutter eller 12 minutter ut. Og det er jo dindronebutikk.no som vi sitter og ser på her nå. Det er en utrolig fet sponsor som har faktisk vært vår sponsor ganske lenge. Ja, de har jo sponset nå Mannegruppa 8 med ordentlig drone, så du kan lage noen av de der episodene dine, Kai. Det stemmer, vet du. Og vi har jo vært på Skarnes for å prøve å oppklare et drap. Ja, hvordan går det med det der sånn? Åh, det går alt for bra. Det går så sykt at vi er jo i kontakt med de mistenkte, og vi er i kontakt med alle i familien, og vi har vært på Åsted, og vi er jo kjendiser på Skarnes nå. Ja, jeg gleder meg. Vi har vært i lokalavisen der flere ganger. Der, altså. Ja, det er massive greier. Gå og sjekk ut Mannegruppa Ottar podcast sin episode hvor vi er på Skarnes og etterforsker et drap. Det er 2 episoder om den saken der. Det kommer flere. Og din dronebutikk har vært med å sponse oss med droner og med videostabiliseringsutstyr og sånn som vi har brukt til å filme når vi oppklarer denne saken. Ja. Og det er jo meg og privatetterforsker Thomas Mathisen som er der ute med droner og alt som er. Folk liner seg opp for å se på hvordan vi jobber, og vi er rett og slett Hollywood-stjerner der i Skarnes. Så det er godt at man kan være stjerne et eller annet sted. Jeg liker det bildet jeg har inne i hodet mitt. Det var Kai som flyr rundt der oppe i skinnjakka si og er litt sånn der star-greie. Selvfølgelig med drona fra din dronebutikk. Og når den drona, jeg er så ræva på å fly drone, så når den krasjer da, som man gjør med igjen i mellområdet. Ja, for det gjorde du for litt siden. Jeg krasjet opp i en båt som var full av ferskvann. Fader, altså. Så ikke land på terreng som ikke er rett. Men det er ikke noe stress for din dronebutikk. De har både verste. Ja, det stemmer. Og de har deler. Det stemmer, og de har butikk på Sarpsborg som faktisk er oppe akkurat nå. Og for deg, Kai, mm-hmm. Så har jeg tatt en telefon til dronebutikken og pratet med dem. De har også dronekurs. Lærer folk å fly droner. Ja, det trenger jeg. Det gjør du. Ja. Så er vi sponset av et firma som heter gpsradar.no. Og hvis du har sittet på med meg noen gang i Teslaen, herregud, nå høres det som en jåle som flyr rundt med dyr, skinnjakk og Tesla og Burberry-skjerf. Nei, den gjør det. Det er har faktisk Burberry-skjerf. Ja, du har det. Til 4000 kroner. Jeg fikk det i 40-årsgave. Men da, når du har så mye flashy shit, så må du ha noe flashy shit inni bilen. Det må du. Og når du sitter på med meg, så høres det ut som du er med en disco-episode av noen gammel 70-talsprogram. Jeg vet det. For de piper og piper, og det er for at jeg har en sånn liten GPS-radar som varsler meg før det er fotobokser. Og du skvetter så jævlig når den går av, vet du. Ja, og da sier den fra 500 meter til kontroll, og da setter jeg ned farta sånn at jeg ikke får bot. Og jeg får ikke noen bøter, og det kan du også unngå. Hvis du går på gpsradar.no, så bruker du kodeord OTTAR. Når du sjekker ut, så får du
500 kroner i avslag på GPS-radaren, og akkurat nå så er det 500 kroner dem har i en kampanje og ut denne uka her, så vær kjapp, og så bestiller du gpsradar.no i dag i bilen. Det er enkelt å installere og enkelt å sette opp. Ja, det er fullt lovlig, og hvis du får bot for at de ikke har varslet, så får du igjen penger innen 24 timer, for de har noe som heter botgaranti på gpsradar.no. Yep. Yes, da bare flyr vi videre til neste. Og dette er en sponsor som faktisk, når jeg var der borte, jeg har vært der borte en gang, så snakket de om Nils med skills faktisk. Kult. Som alle andre. Ja, som alle andre, og det er jo bare dødsfett det, og det her er jo selvfølgelig folk da som antageligvis er glad i hiphop. Yep. Folk som er glad i å dyrke ting. Det kan jo være mange ting man er glad i å dyrke. Ja, la oss håpe at det er tomater, chili og agurk. Selvfølgelig er det det. Og gartenøkosisten.no, det er jo et svært firma faktisk. Jeg trodde det var en sånn bitteliten sånn bakgrunnskjappe, som bare holdt til liksom sånn, ja, gå på bakrommet der, så finner du det mine hjørnet. Men det var det monstersvære stedet med sikkert 100 ganger 100 kvadratmeters gulvflate og flere etasjer innover. Og helt, jeg ble så imponert. Og hvis du for eksempel skal dyrke noe da, så trenger du ikke ha drivhus. Du bare kjøper et telt som du kan plassere i bua for eksempel. Og da tenker jo alle, ja, men hvordan skal du liksom, det blir jo varmt i det teltet med alle de varmelampene som du må ha da. Ja, det blir det. Men da kjøper du ventilasjonsanlegg. Trenger bare å borre ut en sånn liten greie, samme som en kjøkkenvift omtrent. Så står den og så bare blåser luft inn og ut, sånn at den har en optimal temperatur. Og det kan du gjøre i buer hjemme. Om du vil dyrke tomater og chili som det du vil dyrke, eller om du vil dyrke 1,5 kilo ganja i året, sånn som Nils vil dyrke, det bestemmer du selv. Kan du ikke kline til med noe inkriminerende? Det er sterk avstand fra alt du impliserer. Ja, nei, da, det er så godt å høre. Vi vil jo ikke oppfordre noen til å dyrke noe som er ulovlig i det norske samfunn. Nei, det skal vi ikke. Men det sekundet det blir lovlig, så vet du hvor du får produkten igjen når du skal dyrke. Og vi snakker bare om noen få år, så er det der lovlig. Det er jo medisinske greier som er på gang nå og sånt nå. Åh, jeg håper inderlig ikke det. Du håper ikke det blir lov? Nei. Tenk deg, liksom, det hadde ikke blitt noe kriminalitet igjen, for alle hadde bare sittet stein på sofaen og spist godteri. Tull og tøys, det er bare vass. Politiet hadde blitt... Men vi kan ikke ta hele den diskusjonen. Vi trenger ikke å ta diskusjonen nå. Men det er veldig viktig for meg å bare fortelle meg at du er helt tjukk i huet, og det er jeg som er rett. Ja, det kan du synes, og så kan de som hører på danne sin egen mening om ting. Jeg oppfordrer folk til å alltid ha sin egen mening, ikke høre på storebror. Men når vi snakker om storebror og alt det der, du kan dyrke akkurat hva du vil med de produktene her, og trenger du hjelp til å sette opp noe? Det er ikke alle som har verdens beste peiling på hvordan du skal dyrke ting. Jeg har jo ikke peiling, så jeg måtte jo fått disse gutta her til å hjelpe meg med setupen, hjelpe meg med hvordan jeg skulle vanne, hvordan jeg skulle dyrke, hvordan jeg skulle putte frøa. Jeg måtte ha hjelp til alt. De har jo all kompetanse, de har alle produkter du trenger. Du kan rygge varebilen din inn der, omtrent uten å bli sett, så fyller den bilen med det du har bestilt, rulle ut igjen, og da har du alt du trenger for å dyrke hva faen du har lyst til å dyrke, uansett hva faen det skulle vært. Og tenk hvor god lørdagsfrokosten blir når du har freshe, deilige solmodne tomater, Kai. Åh, det er deilig. Ja, og en liten grønnen på innreppa. Åh, herregud. Jeg bare kødder, jeg røyker ikke engang. Jeg bare sier hva du kunne gjort. Og det hadde jo vært en bra morra for meg. Hvis jeg hadde røyka. Men det gjør jeg ikke, for jeg gidder ikke å være ulovlig. Og så er vi sponset av et firma som heter GameOn.no. Som dere ser her på YouTube-en vår, så er det noen massive våpen. Ja. Og det kan du fort få brukt for i disse dager når det nesten er riots på gata. Hva er det? Jeg bare kødder da, vet du. Du bruker det til å skyte på blink. På blink du bruker det? Ja, nå høres vi ut som det verste ut, sånne ulovlige firma som bare reklamerer for masse dritt og sånt. Men det er jo gønnere det går i. Jeg gjør dette med kidsa mine ganske ofte. Jeg er ute og skyter i skaven og koser meg. Ja, det er veldig gøy å skyte med luftvåpen, altså. Ja, du får kjøpt blinker og kniver og alt sammen på gameon.no. Utstyr, mat, ja, telt, alt du trenger. Alt du trenger. Men jeg liker ikke å bruke blink. Jeg skyter på egg, og så skyter jeg på for eksempel melpakker, melposer. Jeg skyter på ting jeg finner i kjøleskapet. Frukt, grønnsaker, plastflasker som er fullt med ting. Vær kreativ, dra ut og skyt. Koster ikke all verden for en bra CO2-gønne, liksom. En tusenlapp eller noe sånt. Så du vil ha følelsen av å liksom, skyte deg litt mat? Helt klart. Det er ikke lov å skyte dyr med dyr i Norge. Han skyter bananer, og så spiser han bananer etterpå. Ja, det er en magisk følelse. Disse her er jo kraftig nok til å blåse en bever i to, men det er ikke lov. Men skyt gjerne en flaske i to, hvis du har en plastflaske, da. Ja, det er jo ikke sånn man må du ha, altså. Ikke skyt glass.
Men det, altså du kan gjøre hva du vil. Sjekk gameon.no. Mannegruppa Ottar-lytterne har 15% avslag når de bruker kodeord Ottar2021 når de sjekker ut av butikken. Og der er det bare å gå inn. Altså det, når det er snakk om dyre våpen, så har 15% ganske mye å si. Ja. Så husk på, sjekk det ut. Utenom det så er vi sponset av Vertifix. Vertifix. Det var jeg kalt for Lurifaxis da det. Ja, det er Lurifaxer som holder på med dette her, og det er Thomas Flesvig som er bak firma. Ja. Og det som er litt fett med Vertifix er at de gir jo folk en sjanse som sliter med å få jobber andre steder. Ja, og det er veldig kult at de gjør, for det er en sånn samfunnsnyttig greie jeg har skikkelig sansen for. Ja, ja. Og da er jo sånn som oppgavene de jobber med nå er jo å bygge for eksempel byggheiser, sette opp stillaser og sånne ting som det på byggeplasser, og dem søker jo lærlinger. Så hvis du bor i Lillestrøm-området, og det er jo ikke så alt for langt unna der for eksempel vår gjest Nils bor i dag også, altså det er jo ikke så i nærheten, men det er i hvert fall i samme retning i forhold til hvor vi bor enn da. Etter nye kommunegreiene så er det grenser til Gjerdom. Altså. Ja, ikke sant? Da heter det ikke Skedsmo, det er Lillestrøm. Ja, ikke sant? Da hører du det. Og hvis du da, er rett ved Gjerdom da. Er du Nils-supporter da, og du trenger lærlingplass, og du har ikke fått lærlingplass noe sted, for du sliter litt med dysleksi, sliter litt med det jobbintervjuet, kanskje driver litt for mye med det, gartnergrossisten hjelper til med å gro, da kan det at du trenger en ordentlig arbeidsgiver som kan få deg på riktig kjøl, som hjelper deg og gir deg en sjanse, så viser det seg at de gutta som får en sjanse da, som ikke har fått en sjanse et annet sted i livet, de gjør ofte en fantastisk god jobb når de først får en sjanse, og gutta i Vertifix som har kommet inn der, de gjør knallarbeid. Thomas Flesvig er så fornøyd med alle de tar inn, selv om de tar inn mennesker som kanskje ikke ville vært tatt inn andre steder. Ja. Så har du problemer for å ha lærlingplass, så søk på Vertifix, og du finner dem på vertifix.no, og som jeg sa, de driver med mye rart på byggeplasser, for eksempel byggheiser. Da. Mm. Så rett og slett bare gå inn der, og det er jo anleggsbransjen og byggebransjen som gjelder. Helt rått at folk gjør sånne tiltak som det der, for å gjøre verden bedre for menn og damer der ute. Og så er vi sponset av lettpå.net, som dere ser her på skjermen. Lettpå.net, Alexander Haraldsen, det er vår gode venn som sørger for at vi har plass å sende på, Kai. Ja, som dere ser så har vi jo flotte lokaler nå, som vi har hatt noen år nå faktisk. Da. Det er knallfint å være her sånn. Ja, jeg elsker hele stedet her, og Alexander Haraldsen og lettpå.net er jo de som sponsorer oss med lokaler faktisk. Ja, vi har jo pratet med Alex, vi skal prøve å lage noen fete podcaster et annet sted han har også. Jeg gleder meg til. Ja, han har lokaler i Trondheim også, ja, vi må opp dit og prøve lykken der. Men hvis du trenger en hjemmeside eller en nettsted til din bedrift, eller om du er fotograf, eller om du er artist, eller hva som helst, så setter dem da på lettpå.net, og så betaler du egentlig bare et månedspris. Du betaler ikke noe etableringspris. Ja, og det er det som er så genialt, for du har forskjellige pakker. En liten pakke, det koster, det er liksom 600 kroner i måneden, og så har du en mellomstor pakke, tror jeg var 8-900 kroner i måneden, og en stor pakke tror jeg var over 1500. Det er dritbillig, og hele greia her er altså, han har jo designere som sitter og lager hele hjemmesiden, for det er gratis. Det er ikke noe, du er sånn som vanligvis før, så måtte du betale kanskje 20-30-40 tusen for å lage hjemmesiden, så skulle du ha kostnaden etterpå. Her betaler du lav månedspris, og så lager de hele sida gratis for deg. De er dritflinke. Ja, helt genialt rett og slett. Så gå på lettpå.net, og der får du den beste mulige pakka du kan få for å starte en dødsprofesjonell nettside for din bedrift, eller hva du enn driver med. Ja. Og da har vi vår siste sponsor, som egentlig ikke er en sponsor engang. Ja, en kompis av oss, Magnus. Ja, han har startet med apper, og han har en app som heter Reminder. Det har han, og jeg måtte jo bruke den selvfølgelig. Ja, og som du ser her nå, så ser du en kvittering, som er din kvittering, Daddy. Dette er en kvittering på en flashlight, Stoya Destroya. Stoya Destroya, ja, det er favorittflashlighten min. Og det måtte jeg jo selvfølgelig, altså jeg er nødt til å passe på, når kjøpte jeg, hvor lang garantitid har jeg på noen greier, og så er det jo det som er fint med appen, ikke sant, der kan du legge en dato for når du kjøpte det, dato for vedlikehold, og så kan du også legge til tre bilder, så det har jeg gjort, ikke sant, jeg måtte jo ha et kjøpsbevis, det er kvitteringen min, og så måtte jeg jo selvfølgelig ha en dokumentasjon på at jeg faktisk har den der jækla flashlight nå, ikke sant? Så, så appen gjør egentlig det at du legger inn kvitteringene dine, sånn at du har samlet alle kvitteringer på ett sted. Helt riktig. Ja, og så sier han også ifra, du legger inn, for eksempel, la oss si at du har en flashlight som må smøres inn med silikon en gang i året. For eksempel. Da kan du legge inn at så får du en notification på telefonen. Nå må du smøre flashlighten din med silikon, så ikke den sprekker. Støy er litt tørr i stripa. I slimhinnene, ja, ikke sant? Og da må du smøre opp støya, det destroyer flashlighten din. Og da får du notification på det, og
jeg vet ikke hva faen er det du har her, Kåre? Nei, det er jo, altså, ja, du må jo ha bildebevis på at du faktisk har den flashlighten, ikke sant? Altså. Fy faen, det der bildet der, Kåre. Dere som er nå på YouTube, eller dere som ikke er på YouTube, gå og sjekk 24 minutter og 40 sekunder ut. Der ser dere faktisk Daddy, eller Kåre, sleike på sin egen flashlight. Det der er nasty shit. Det kan hende vi blir tatt av... Vi blir sikkert tatt av YouTube vi nå, på grunn av det der. Vi må bare få det vekk med en gang. Det var helt jævlig å se, men det brant seg igjen. Men i hvert fall, reminder, der legger du inn kvitteringer, du legger inn når ting trenger vedlikehold, for eksempel gressklipperen din, da, hvis den må inn på en service etter 3 måneder, så får du en notification, så du glemmer aldri å følge opp de type tingene der. Da. Veldig, veldig bra app. Som du ser, jeg har allerede begynt å bruke den. Det har jeg også faktisk, så gå og så finner du Reminder, den ligger på Play Store, og den ligger på App Store. Det gjør den. Så det er både Android og iPhone-app. Yay. Vi kommer til å legge en lenke også på Mannegruppa Ottar, eller alle steder som vi har podcaster og sånt ute da, i kommentarfeltet til den her, for den er litt vanskelig å finne, det er ikke den eneste appen som heter Reminder. Sikkert, ja, masse, sikkert et par andre mindre, som heter det også. Da har vi holdt på i veldig lang tid med introduction til Nils-podcasten og hele pakka, fett. Så da skal vi rett og slett fyre løs med Nils med skills her om alt og ingenting. Gleder meg. En liten fun fact, det er egentlig ikke fun engang, men Nils holdt på å dø på veien bort hit. Det har vært en lang reise. Det høres ut som sånn der Ringenes Herre Bilbo på tur når Nils skulle på podcasten. Så vi skal få høre historien om når Nils holdt på å dø på veien til Mannegruppa Ottar podcast. Det er jo jævlig bra greie, altså når du er så keen på å komme at du faktisk... At du dør. Ja, du setter livet i ditt fare. Det er dedikert, ja. Ja, dedikert, ja. Da skal du få høre denne historien etter introen. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. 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 Yes, velkommen alle lyttere der ute til Mannegruppa Ottar podcast, og velkommen til en ny rekord av lengde på sponsorene våre. Ja, vi var lengre forrige gang faktisk, da var det 41 minutter før vi var ferdige. Ja, men da snakket vi så mye om tema. Vi gjorde jo litt det nå også, men det var jævla mye flashlighting og greier nå da. Så det er viktig da. Veldig viktig. Velkommen til podcasten igjen, Nils. Hjertelig takk, ass. Det er kult å ha deg tilbake igjen etter, for det har jo vært en stund siden sist nå. Altid hyggelig å møte deg og være her. Ja, det, vi har jo gått, vi går jo mange år tilbake nå da. Ja, shit, jeg kan huske første gang jeg var hjemme hos deg på Stovner, jeg. Det tror jeg var 2001 eller noe. Ja, faen, det er 20 år siden, Nils. Fy faen, tida flyr. Ja, jeg husker du bodde oppe i den der trappeblokka, holdt jeg på å si. Stemmer det. Jeg husker jeg spurte deg sånn der, du drev disse folk høyre og venstre, og tror ikke noen skal bli... Ja, jeg var forbannet, så husker jeg du sa, hvis det kommer noen på døra her, så tar jeg bare og pelmer dem utenfor hverandre. jeg var hard og høy på meg selv på den tiden, men det må det jo være som rapper da, føler jeg. Men det, før vi setter i gang, så det, jeg satt jo og hørte på den der sponsorintron deres, en ting som jeg synes du burde spørre, han er Thomas fra Vertifix. Ja, stemmer. Thomas Vestvik. Når du først har tilgang på en sånn mafakker. Ja. Noe som jeg har lurt på, som er litt sånn der høna-egg-type shit. Jeg så jo på de der bildene på skjermen når du viste det, så jeg skjønte at han driver med noen kraner og noe greier. Det stemmer det, bygge heiser. Jeg har hørt at det trengs en heisekran for å sette opp en heisekran. Ja, det er litt sykt, men det gjør jo sikkert det. Men hvordan får du første heisekran av? Ikke sant? Ja. Det er som høna og egget her på skittet, men du må ha en heisekran for å sette opp en heisekran. Ja, og da til slutt så ender du opp med jævlig mange heisekraner. Ja, jævlig godt spørsmål da. Men har du, når du snakker om høna og egget, har du noen gang tenkt på, du er jo jævlig sånn dyp type da, og jeg synes det alltid er interessant å spørre deg om litt filosofiske ting på grunn av man liksom, man får, det er så gjennomtenkt da, men har du tenkt noen gang på hva er det som kom først av høna og egget, skjønner du hva jeg mener? Ja, altså selvfølgelig ingen kan vite det liksom, men for meg personlig så er svaret på en måte samtidig, jeg tror ikke på noe sånn der
Jeg synes for meg så er det bare fucking mumbo jumbo når folk begynner å skulle prøve å liksom ja, okay. forklare en eller annen sånn greie der det har gått gradvis opp til å bli hit liksom. Ja. Jeg tror ikke på noe fucking noe Big Bang eller noe evolusjon eller noe sånn. Alt det her når du begynner å se hvordan du har øyne som funker og så begynner du å skulle backtracke hvordan utviklet du det når alt må være på plass før noe av det funker. Det er ikke noe å ha et halvt øye eller altså du har... Et fucking sansorgan, det skal være ting inne i hjernen, det skal være nervebanen, så det er no fucking way at det kan bli gradvis. Jeg mener at det må bare være en eller annen trykke på start, liksom. Ja, altså, jeg tror litt på den der sim theory, liksom, at du er i en simulasjon. Ja. Noen har programmert det. Who the fuck knows om det er det som stemmer, men uansett... Hva er utenfor deg, da? Hva er utenfor den virkeligheten vår? Det er jo fucking sinnssykt... uvanskelig å svare på. Nå går vi rett inn på ganske på en måte dypt vann da, ja. men jeg personlig, jeg tror at liksom folk, noen mener at de kan på en måte oppleve å få for eksempel bønnesvar, eller at du har på en måte det her er jo det er helt crazy for folk flest, og crazy å gå rett på det første du sier i en podcast, men i det siste så har jeg lurt på om det rett og slett er sånn her at du kan på en eller annen måte da, projekte deg selv inn i simmen, og at den du henvender deg til da, som du kan få hjelp av, eller whatever, det som folk opplever som bønnesvar, eller hva enn, det er deg selv utenfor simmen. I en annen virkelighet, ja. I den virkeligheten som er før vår, der det er programmert fra. Så da kan på en måte, la oss si, hvis det er sånn da, jeg synes, dette her synes jeg er kult, altså. Ok, la oss nå si at det er det vi lever i nå. Vi er bare et svært univers som egentlig bare er en liten klinkekule som noen barn leker med i et annet større univers. Så kan det egentlig også være et univers som er styrt på samme måte utenfor der igjen, altså det er uendelig utenfor hverandre og sånn også da. Ja, jeg tror ikke på noe av det heller da. Sånn at fucking universet er uendelig. Men et eller annet må jeg starte alt sammen. Ingenting, det, altså vi kan jo ikke bare komme fra ingenting. Nei, så klart vi her kommer fra... fra der de har programmert simen, på en måte. Hvor og, det kommer fra, det kan ikke jeg svare på, liksom. Nei, men da kan det liksom være sånn at det er programmert utenfor det også, da. Så klart du kan, altså jeg skjønner at det her er ikke noe svar på det endelige, hvor er det livet kommer fra, eller hvordan er det ting begynner, liksom. Men er det noen som har noen teorier på det? Noen kule teorier på dette her, sånn? Big Bang er ganske døv teori, men jeg tror litt på... Jeg vet ikke om jeg tror helt på evolusjonen, at vi har vært aper og alt, for det blir liksom for dumt. Men hva har vi vært da? Jeg tror at la oss si da, altså se på for eksempel mennesker da, og så ser du geografisk plassering da. Så ser du de som bor i Afrika, de har jo utviklet hud som er enormt god i forhold til sol. Hadde du slippet Jan Kåre i Afrika et par dager i Baris, så hadde han vært dev, ikke sant? Hvis du hadde slippet Usain Bolt eller noe sånt nå, så hadde han overlevd helt fint på grunn av at han er bygget sånn. Hadde du slippet Usain Bolt, som er selvfølgelig en veldig atletisk person av afrikansk røtter, hadde du slippet han i Norge, i Nord-Norge på vinteren, i Baris, så kan jeg vedde hodet mitt på at du hadde overlevd svært mye bedre enn hva han hadde gjort. På grunn av det jeg tror da, er at vi har utviklet oss sånn at vi skal takle miljøet vi bor i bedre. Og jeg tror at... Men det du prater om nå er jo et resultat av evolusjon. Ja, det er evolusjonsteorien. Det er det ikke, ass. La meg bare forklare det tydelig. Evolusjon, det innebærer at du kan legge til ting i genkoden. Og det dere snakker om nå... Det heter adaptsjon, ja. Og adaptsjon det kan eksistere uavhengig av evolusjon. Liksom. Ja, adaptsjon tror jeg på da. Jeg tror at det vi har nå, altså vi har utviklet en hvit hud som takler snø, og så ser du for eksempel Eskimoer da, de har jo veldig høye kinnbein, og det tror jeg er på grunn av at du blir fort snøblind, den beskytter mot, altså Det som skjer da når du blir snøblind, det er jo ikke det at du sola er så sterk på øyet ditt at du blir snøblind. Det er refleksjonen, og hvor kommer den refleksjonen fra? Den kommer fra bakken opp, ikke sant? For snøen ligger på bakken. Og når du ser Eskimoer da, så har de veldig høye kinnbein, som på en måte er akkurat som en caps, en skyggelue for, altså ikke lue da, men lager en skygge for at du ikke skal bli snøblind. Så jeg tror øynene til mennesker som er asiatere er skapt sånn på grunn av ting og tang dem har hatt, som har gjort at dem har adaptert etter det da. Og samme med mennesker sånn som fra Norge da, vi er ganske hårete motherfuckers med ganske bra skjeggvekst. Why?
Jo, det var 30 minusgrader hver vinter før. Hvis du ikke hadde hele ryggen full av hår, så overlevde du ikke. Simple as that, liksom. Koser meg, altså. Vi er liksom right Samen down the rabbit hole. Hæ? Samene har ikke skjeggvekst. Nei, de sliter jo noe jævlig da. Jeg skjønner ikke hvordan de har overlevd, men de har sikkert kommet vandrende fra andre steder. For det er jo egentlig sigøynere. Å, det her er herlig, altså. Det er bare rett frem aluminium. Ja, vi er ikke redde for å krenke noen, men jeg tror samene er innvandrere da. Tenkte på stakkars samene på introen din også, ja. Så når du sa at alle burde ha skjegg og shit, tenkte jeg bare, han vil ikke ha noen samiske lytter av fyren her. Nei, men de kan jo lime på noe shit da, noe rumpehår eller, neida, du må ikke ha skjegg, men det hjelper jo hvis du bor i Nord-Norge. Ja, altså skjegg hjelper for å si det sånn. Ellers så kan du ha skjerf. Ja. Men bare for å si det fort liksom med det adaptsjon-greien, ikke sant? At ja. Der, naturen vil ikke opprettholde trekk som ikke hjelper deg å få unger, liksom. Ja. Så det er sånn classic eksempel at hvis det er noen fisker, som det skjer et eller annet ras eller whatever, så de må begynne å bo i en hule, liksom, der det ikke er noe lys. Mm-hmm. Så 1000 år senere så har jo ikke de fungerende øyne, på en måte. Nei, det er ikke noe vits å opprettholde. Øyne. Bruke ressurser på å ha syn når det ikke er en dritt å se, liksom. Nei. Men hvis du gjør det andre veien, en fisk som alltid har bodd der, den har aldri hatt noen øyer, for den har alltid vært i fucking mørket. Ja, ja. Så slipper den ut i lyset, så har den ikke øyer etter 1000 år, liksom. Nei, for du får ikke noe nytt. Det tror ikke jeg, liksom. Nei, det blir heller fjernet ting som du kan få ting som, altså du kan fjerne ting i genkoden som gjør at det vokser større eller whatever, men du kan ikke actually legge til inn, naturen legger ikke til info i genkoden. Ja, men det er jo det som er hele evolusjonsprinsippet, at naturen er naturlig utvikling, naturlig evolusjon, at naturen faktisk gjør de tingene der sånn. Nei, men evolusjonsteorien sier at basically alt starter med å komme fucking stamme fra en stein liksom, og alt utvikler seg fra et sted. Mm. Jeg mener at nei, du kan trekke bort ting i den genkoden, men det, selv om ting kan tilpasse seg, så er det begrensninger ut fra hvilken genkode du begynner med liksom. Jeg mener at samme hvor fuckings lenge du avler på en ulv, så kan du ikke lage en sommerfugl. No fucking way, det bare går ikke liksom. En ulv kan ikke bli en sommerfugl. Om du har 9 millioner år, 1000 generasjoner, alt mulig, så er det ikke, det er ikke potensialet til en ulv å bli sommerfugl. Nei. Og da kommer ikke begge to fra en stein heller på en måte. Nei, jeg tror jo at jeg kjøper den teorien da om at det har vært en eller annen meteorittstøt, ikke sant, med noen bakterier fra verdensrommet. Den kjøper jeg. Og så har det vært en utvikling som startet i havet og gått den veien. Og så er litt av poenget her sånn, hvis det, når det først har blitt en streng da, som er ulv, den ulven vil bare utvikle seg i den formasjon den har blitt. Mens sommerfugler kan utvikle seg i sin formasjon, altså med å bli kanskje for større vinger. Men det er jo en begrensning innenfor hva de har blitt. Altså, de har jo utformet seg. Du tror at i den der første bakterien som magisk kom inn fra universet, så var det potensialet til både ulv og sommerfugl? Om det var én bakterie, eller om det var flere, aner ikke. Men jeg ser vel ikke bort fra at når den eller de bakteriene som traff her sånn, så har det skapt et mangfold av forskjellige nye bakterier som har sparket en eller annen form for liv, da. Ja, for å være ærlig, jeg tror egentlig ikke at nødvendigvis at shit henger sammen en gang, ja. Sånn sammenhengende historie, ja. Liksom, at du tenker, ja, du har begynt et eller annet sted, og så har det gått opp til nå, liksom. Siden jeg kinda er into det sim-greiene, som når jeg ser på sånn, du ser at det er helt åpenbare beviser for at det har vært sivilisasjoner før som, de er ikke sånn retard som du lærer, og de gikk og alltid kunne være å jege og sanke, liksom. Det, ja. Det er fucking ganske rå ting folk har holdt på med før, og du kan se det lett at det er høy teknologi bak det, liksom. Jeg tror at whoever styrer opplegget her har trykket på delete mange ganger, og nå starter vi på nytt, og at du starter fra scratch, liksom. Bare der satt den i nye folk, nå kjører vi en runde her, liksom. Ny sim. En ting jeg synes er jævlig fucka, da, eller det er så komplisert, er at det, vi tenker jo liksom sånn, ja, vi ble plassert her, og naturen, og gress og sånt, ikke sant? Så det høres så jævlig enkelt ut, da. Men tenk deg sånn, bare at vi har jo tusenvis, eller millionervis av bakterier på kroppen vår. Det sekundet du derver, da, så går det bare kjempekort tid, så begynner du å råtne, og så lukter det fælt av kjøttet ditt, og så bare går det et par uker, så er det bare litt grann igjen av deg, så går det et par år, så er det nesten ikke noe igjen av beina dine engang. Litt lenger litt av det.
Ja, men du skjønner hva jeg mener. Altså, det kommer litt an på hvilket miljø du er i. I Norge så går det ganske lang tid. Hvis du legger et menneske i Sahara, så går det jævlig fort før det mennesket er bare borte. Mm. Litt, og legger du det i regnskogen, så tror jeg kanskje snakker om en uke, så er det bare spist opp av forskjellige ting. Ja, det er vekk, det er vekk. Så det er jo på forskjellige steder på planeten. Legger du en kar på Mount Everest, så blir den jo liggende der i all evighet. Det kan du spørre Frank Løke om, men poenget mitt er liksom det at du skjærer deg for eksempel da, og hvis du hadde tatt skinnjakka mi da, eller PC-en min, og så hive i veggen så noe av det gått i stykker, så hadde det vært en super omfattende prosess. Mange måtte vært involvert, måtte hatt nye deler. Hvis du tenker på antall timer bak å lage en ny ting eller reparere, så er det ganske omfattende. Men når vi kutter oss da, så går det bare et par dager, så gror det såret av seg selv. Altså, vi har jo ingen teknologi per i dag som kan få en bil til å rette bulken av seg selv. Nei. Men også når vi får et sår og så bare gror det av seg selv, så tenker vi på det som kanskje verdens mest naturlige ting. Ja, ja, det er bare det gror, gutten min. Få på litt antibak, eller litt sånn der, rense såret, og så få på noe infeksjonskrem, og så gror det, få et plaster på den da, vet du. Så går du 4 dager, så er det helt fint, ikke sant? Mm. Går du 1 uke, så kan du nesten ikke se at du har det engang. Mm. Også, det er jo så way far og utenfor vår teknologi som det kan komme. Mm. Og se på hvordan når du får vondt i fingeren, så er det masse nerver som sender signaler til hjernen din. Vi har jo ingen roboter i dag med den teknologi som kan føle ting. Altså, det er så way beyond vår teknologi. Ja, for det livet er magisk og fantastisk. Ja, og da er det litt sånn som Nils forteller da. At hvis vi hadde kommet hit som 2 amøber da, og så skulle vi ha utviklet oss til å bli et sommerfugl, og så ble det en tiger, og så ble det plutselig en løve. It og så ble det deg og meg. Ja, altså, it makes no sense at bare noen få amøber skal kunne utvikle seg til å bli så fucking advanced at du kan gro et fucking sår uten hjelp, skjønner du hva jeg mener? Nei, uten å måtte lappe. Det er det jeg mener. Altså, mange liker å tro at de er på en måte, mange synes det er digg, og, tror jeg, å tro på at de er liksom at det er enkelt. Toppen til nå. Ja. Sånn at hvis det er den, så, og da har det, vi er de råeste som har vært, liksom. Det går oppover og oppover, så vi er liksom... Kan en at det har gått... Du er the peak of history. Altså, jeg synes teorien du kommer med er jævlig spennende og kul, men jeg kjøper den ikke. Jeg tror fortsatt på altså, den evolusjonen som har vært, altså, det er jeg overbevist om. Jeg har ikke noe behov for at du skal kjøpe den, men ta fucking Google for eksempel La Mana Artifacts. La Mana, det er et sånt hellig sted i Peru. Jeg tror jeg har hørt om faktisk. Ja, det er ganske kjent. Og der er det funnet noen gjenstander som... Alle de her mainstream-folka som arkeologene som ser på det, som er enige om at de er liksom verdt fall over 6000 år gamle. Mm. De her greiene er laget i liksom stein, og det er så fuckings sinnssykt presist gjort, liksom. At det ser ut som det må være gjort med laser, liksom. Jeg tror jo at mye av det greiene du prater om der kommer at vi har hatt besøk av andre, andre vesener eller andre livsformer, da. Du kan bringe inn aliens for å forklare det, så klart. Da er det... Det er andre problemer med det, jeg tror ikke på det, men uansett så er det i hvert fall du ser at det der er ikke laget av folk som bare kan jege og sanke, liksom. Og den ene gjenstanden for eksempel, da, det er en sånn der 13-trins pyramide, som den er helt lik som den du ser på dollaren, liksom. Mm. Helt lik. Er det den vi ser på bildet her den nå? Den ser du der, ja. Ja. Si at det der er skjært ut av en fucking retard som er jeger og sanker, liksom. Og den gjenstanden der, den hadde de finnet, og de hadde hatt den i typ 4-5 år, før de fant ut at, nei, hvis du putter den under blacklight, så er det øyet på toppen selvlysende. Nei! Jo. Det lyser opp det øyet på toppen når du putter den under blacklight. Sykt! Da er øyet på pyramiden lyser, liksom. Ja, gå på YouTube, dere som hører nå. Vi er 43 minutter ute i podcasten på YouTube. Her ser dere bildet av, hva er det, La Mana Artifacts? Ja, det er en av de tre, det der. Faen meg sykt. Men ok, du prater om den her. Se der, ja. Der lyser den faen meg mørke. Den der er mange tusen år gammel. Er det retard som har laget den? Altså det vi ser på nå er en triangelstein hvor det er skjært ut et mursteinmønster som har et sånn illuminati øye på toppen, som er selvlysende. Hvor mange tusen år er det, Nils? De sier minst 6000 år da. 6000? Altså på klokker i dag, jeg er klokkefanatiker. De klarer så vidt, de sliter med å lage en klokke som lyser i mørket bra, liksom. Ja, ja. Så her lagde de det for 6000 år siden, skjærte det ut i stein bedre enn hva vi to kunne skjært ut, Kåre. Ja. Og enda vi er håndverkere. Mm. Vi hadde jo knust en stein på 2 minutter. Imponerende shit, altså. Ja. Men hva er formålet med det der, da? I don't fucking know. Jeg bare... Ja, vi tror vi er advanced. Med akkurat det der, og de gjenstene. Ja, så jeg aner ikke, jeg bare... Jeg konkluderer med at på en måte...
jeg tror at hvem enn som gjorde det der, de visste hva de drev med, og jeg tror ikke noe på at det på en måte, jeg tror ikke det en ubrutt linje mellom oss og dem, på en måte. Jeg tror at i mellomtida der så har noen fucking trykket på delete, og så har det vært tomt, og så har de begynt på nytt, liksom. Men vi vet ikke, på en måte, vi har ikke fått det der overlevert. Vi har ingen sånn info om historien vår som på en måte tilsier at nei, forfedrene våre kunne gjøre det der for 6000 år siden, liksom. Nei, altså, men jeg, akkurat som du sier her, men jeg er jo på den her at jeg er jo overbevist om at det finnes liv ute i verdensrommet. Du tror ikke at det finnes liv ute i verdensrommet? Nei, jeg tror egentlig ikke på verdensrommet. Jeg tror det bare mumbo jumbo. Jeg tror at folk dikter opp sånne der uendeligheter som liksom er der ute, men de vil ikke innse at på en måte, nei, whoever som har programmert den dritten her, han lagde den scenen her for oss, og det er det som er her, det er vi som er det som gjelder, på en måte. Og jeg tror at det er sinnssykt sånn der disempowering, altså du føler, det du alltid blir fortalt, det er at nei, du er en fuckings tilfeldighet i et uendelig univers, og du betyr ikke en dritt, og det hindrer deg å skjønne at nei, det er nøyaktig det motsatte som er tilfellet, på en måte. Alt det her er lagd for oss. Du kan se på det som at du sitter i et fengsel, eller som at noen har lagd et paradis for deg, på en måte. Men uansett så er det er inni her det gjelder, og det er oss det handler om. Men tror du på fri vilje? Altså hvis det er som du sier da, hvis det er en sånn sim, ok, er det du og meg gjør, er det da preprogrammerte handlinger, eller står vi fritt til å gjøre hva vi vil innenfor denne virkeligheten vi er i? Du skjønner hva jeg mener? Ja, jeg har jo tenkt mye på det. Det er jo et dritvanskelig spørsmål, for at du får jo ikke på en måte, alle har opplevelsen av å ha fri vilje, men det lar seg egentlig ikke kombinere med på en måte fysiske lover, ikke sant? Hvis alt er lett og tungt, og det faller dit det skal, på en måte, så er det ikke noe faktisk fri vilje. Da er det bare at du, det kanskje føles sånn siden du ikke vet hva som skal skje. Jeg og alle andre sliter jo med å figure out that shit, men jeg tror at liksom, for meg så virker det som at liksom, whoever som har skrivet den koden da, har klart å på en måte programmere inn at intensjon har liksom sinnssykt mye å si. Verden reagerer på intensjon. Jeg har ikke, nå snakker jeg om ting som, altså jeg har ikke alltid hatt det synet her på ting, jeg kan ombestemme meg fort, jeg, på en måte, men akkurat nå så tror jeg veldig på den der at en av hovedelementene i selve koden, det er en sånn slags speilfunksjon. Altså basically sånn, du får tilbake det du putter ut, verden. Verden rundt deg reflekterer egentlig den du er. Og fri vilje, jeg tror på en måte at så lenge du ikke vet det, så du tror at på en måte livet er som du må rundt og operere og fikse livet ditt på en måte, innenfor de her reglene og lovene, så må du flytte blokkene rundt og bygge deg et liv. Da tror jeg at altså, du føler at du har fri vilje, men det kommer som whatever motgang og bullshit som fucker opp for deg, liksom. Helt til du på en måte innser at du kan få hjelp utenfra, på en måte, da. Og når du, hvis du har connection med han motherfuckeren som er utenfor simmen, så tror jeg at det går an å på en måte, om ikke, at det går an å requeste shit og bli hørt, da, på en måte. Ikke nødvendigvis at du kan se veien til det målet selv. Han står utenfor og kan finne veien for deg, på en måte. Men at du kan si noe om hvor du vil. Og så at han da programmerer koden videre den veien, på en måte. Hjelp deg å komme dit, på en måte. Ja. Vi prater om jævlig heftig koding, da. Ja, men som jeg sa i stad, når jeg nevnte såret på kroppen vår, og nervebanene til øyet ditt og alt sånt, så er det er så avansert at det får vår mest avanserte datateknologi til å blekne helt. Så å tenke da at noen sitter og styrer dette her, er vel ikke helt urealistisk hvis du begynner å gå dypt inn i hvor avansert egentlig menneskekroppen er. Nei, altså, men jeg tror jo... Så det er sånn at da jeg holdt på å dæve på vei hit, da. Ja, syk historie forresten. Ja, det må vi høre. Ja, det altså, det skal si at det er sånn, kanskje jeg hadde visst det nå, hvis jeg hadde dævet da. Men kanskje det også var på en måte fuckings ikke mulig for meg å dæve da, på en måte, ikke sant? Det føltes drama, men det var ikke min tid, så du klarer ikke, altså, who the fuck knows?
Det er veldig spennende, det tema der om skjebne også ganske spennende. Men få høre storyen, for du holdt jo på å dæve på veien bort hit, Nils. Ja, la meg preface, jeg virker jo forbannet dum når jeg forteller denne historien her, så la meg bare si først at liksom, det her er ikke 100% typisk for den her til vanlig. Jeg har gjort tatt mange smarte avgjørelser i år. Jeg har vært på en streak med smarte avgjørelser, så det var kanskje på tide å gjøre noe dumt, men det her er virkelig ikke typisk meg eller hver dag, men det begynte jo med at Roma sendte meg en melding og spurte om jeg kunne komme på podcasten. Og så spurte de om jeg kunne komme til helga. Det kunne jeg ikke, for jeg har noen family plans. Ok, det er mulig å få det til på torsdag. Så spør du, kan jeg være her 11? Så sjekker jeg hvilke busser som går. Gjerdom er kind of fucked up nå etter det skredet som var, ikke sant? Så veien til byen er borte fra der jeg bor. Så nå er det liksom hell of a trip, som jeg må reise om Kløfta eller Gardermoen, og det er liksom dritmye mer stress for meg å komme til byen enn det var før. Så jeg sjekket liksom, nei, jeg får ikke vært i byen klokka 11, for det er hellig dag i dag, og sånn jeg må reise, sånn den første bussen kommer inn way senere enn det, liksom. Men så er jeg, akkurat de dagene her er jeg alene, da kona har dratt på hyttetur med unga. Det har ikke noe jeg skal, eller noe pes, liksom. Så jeg sier at, ok, jeg kan dra til en kompis og overnatte der. Så er jeg på en måte, det jeg tenkte var at jeg kan overnatte i Sørbygda, som er den delen av Gjerdom som er på andre siden av skredet, da. Så de har på en måte, de er cut off fra resten av bygda, men de har forbindelsen mot byen åpen, liksom. Mm. Og en av de beste vennene mine, Vegard, det er han som filmet Skis TV, faktisk. Ja, ja. Kameramann der. Shout out til Vegard. Han bor i Sørbygda. Det er faktisk, han er, da det var Gjerdom døgnet rundt etter skredet, han er samen som ble intervjuet overalt, og hadde våknet midt på natta og redda ut unga han passet og vekket de andre i nabolaget og sånn. Han er faren til Vegard. Ordentlig legende. Ja. Ja. Skjæret Øystein Gjerdrum også. Ja. Ordentlig helt. Ja, skikkelig. Ja, det skulle vært flere sånne, altså. Så i hvert fall, jeg tenkte jeg kan dra til Vegard overnatte der. Da kunne jeg komme meg inn med bussen i dag, sånn at jeg var her ikke så mye over 11, da. Og det her involverer da at jeg skal flytte meg fra hjemme hos meg til Vegard, som det er ikke så forbanna langt. Vanligvis så kan jeg liksom sykle dit på 20 minutter, liksom. Men nå er det bare drit. Altså nå er det jeg må ta bussen fra meg til Kløfta, som jo, det er mye lenger unna. Og så må jeg ta tog fra Kløfta til Lillestrøm. Da er vi enda veldig mye lenger unna. Og så må jeg ta buss fra Lillestrøm til Vegard, som involverer et par bytter. Og det er bare en forbanna stor operasjon, da. Så tenkte jeg at liksom det er en sånn grusvei fra meg til Vegard, som er, den har jeg alltid pleid å ta til han, og det er, den er akkurat ved der skredet har gått. Så jeg har ikke vært der siden skredet gikk. Men jeg vet at liksom helt enden av den grusveien, den er på en måte sperret. Så jeg kan ikke gå på en måte vanlig gamle veien, for da kommer jeg ned i det skredområdet som er sperret, fordi de driver og jobber der. De har jo nettopp finnet siste dama. Så jeg tenkte bare, fuck det, i stedet for å ta liksom den dritlange bussturen rundt, nå som jeg har god tid og det er fint å være alt, det er fint å røre litt på seg, tenkte jeg, så jeg må finne en eller annen vei rundt, jeg kan gå over et jord eller et eller annet, da. Ja. Det ordner seg sikkert. Så jeg går inn på den her grusveien, og går langs skredsiten, da. Ja. Hvil i fred, Bjørn Ivar Jansen, ungdomsskolen. Kompisen min, som var en av de som gikk med. Ja, trist altså. Og så når jeg kommer liksom ganske langt mot enden da, så er det en sånn politibom som sperrer av veien. Og det er liksom veldig, hva skal jeg si, tydelig signal om at du ikke skal gå videre, og det er noen sånn turgjenger i nærheten og sånn. Så det føles litt sånn at det hadde vært litt disrespectful å bare gå gjennom der og fortsette liksom. Selv om jeg kunne sikkert kanskje ha gjort det og finne en vei liksom gjennom. Men jeg hadde blitt sjofa av folk, og det føltes bare litt sånn feil. Og det er sånn der, du vet hvordan folk er, de kan finne på å ringe politi når de sier, det monger en fyr nede i skredgreiene der, liksom. Men fra den her grusveien da,
rett ved der den politibommen er, så går det en annen sånn avstikker grusvei, som er på en måte, den er ganske lang, men den er blindvei. Og jeg tenkte at hvis jeg bare går bortover der, liksom, så er jeg i hvert fall sånn halvveis riktig retning, så kan jeg finne en vei over noe jorder eller et eller annet, og komme meg bort til Sørbygda da, uten å reise om fucking Kløfta og Lillestrøm, liksom. Så begynner jeg å gå innover den veien der, og det er en ganske sånn hella far off sted. Du kan fint bo i Gjerdom hele livet ditt uten noensinne å være inn på den grusblindveien her, liksom. Det er hella hemmelig borti der. Og når du går der, så får du skikkelig den viben at de som bor der, de bor der fordi de er ikke keen på besøk, liksom, og de er ikke så veldig glad i folk, da. Og jeg tenker jeg skal gå over jordet, men så er det liksom sånn der, for det første så er det så forbannet bra, de her gjærene, liksom. Det er piggtråd, det er strøm, og det er veldig sånn der tydelig at her vil vi ikke, folk er ikke velkomne, liksom. Mm. Og du ser, det er de svære jordene som ligger liksom gårdene på toppen, så de bøndene har så forbannet god utsikt også, da. Mm. Jeg følte at liksom, jeg var vel bare beskjeden og skammet meg på en måte, da. Så jeg følte at jeg hadde blitt sjofa hvis jeg hadde gått over der, og så hadde kommet en eller annen gretten bonde og kjeftet på meg, eller hva skal jeg si da, på en måte? Nei, jeg har ikke respekt for at det er stengt her når det skredet, så jeg bare tenkte jeg skulle bare vandre over. Altså, jeg var lite hypp på å bli sjofa eller konfrontert, men samtidig så jo lengre jeg har gått, så ble jeg mindre og mindre hypp på å gå tilbake også, liksom. Så plutselig så kom jeg til at det er en sånn åpen port da, inn til det jordet. Og jeg ser at rett innenfor den porten så går det liksom veldig bratt nedover bakken. Så hvis jeg går inn der og jeg bare kommer meg ned den bakken ganske fort, så er jeg liksom såpass langt nede at da blir jeg ikke sjofa fra veien mer. Så jeg går for det, og ned i bånden av den bakken så renner en bekk. Så jeg tenker, ok, den bekken den renner bortover mot andre siden der jeg skal. Jeg kan sikkert bare følge den bekken, så kommer jeg meg over uten å bli sjofa, liksom. Det er forbannet bratt akkurat på begge sider av den bekken. Jordene ligger liksom flate, men så er det sånn dritbratt helling ned mot akkurat den bekken her, liksom. Og det er mørkt og kaldt nede i bånden der, på en måte, så jeg blir gående i liksom sånn her fuckings en meter med sånn her smeltesnø, liksom, og bare kjemper meg gjennom. Men jeg skammer meg så mye ved tanke på snu og komme liksom, liste meg opp igjen og bli sjofa der jeg hadde sniket meg ned, da jeg hadde så forbannet lite lyst til å snu, liksom. Så jeg bare går lenger og lenger, og det blir mindre og mindre aktuelt å snu. Den bekken er islagt, men vannet renner under, og det er sånn halvsmeltet, så jeg kan liksom ikke stole helt på den isen. Mm. Så jeg må gå på liksom vekselvis, altså bytte på hvilken side jeg går på ut fra hvor det er minst uframkommelig, da. Og når jeg har kjempet meg gjennom snøen, det er gått liksom, det er mye lengre enn jeg trodde, da. Så blir den bekken her, det kommer andre sånn små bekker som renner til oss, det blir sånn større og større, og så blir det her til en sånn innsjø, da. Og den er islagt, men det er jo sånn der, hva skal jeg si, sånn gjørmete brun is, som er liksom halvsmelta. Og jeg prøver å gå videre på den ene siden. Det er no fucking way, jeg må bare gi opp og gå tilbake igjen, for det er helt alt for bratt og helt ufremkommelig. Og så går jeg på andre siden, nei, det nytter ikke der heller. Ok, jeg må tilbake til første siden, jeg må klare det der. Nei. Det er bare ikke sjans, liksom. Og etter hvert så har jeg vært der kanskje tre kvarter og munga rundt og prøver å finne en vei videre. Jeg går utenpå det her islagte innsjøen, og det er sånn der, du hører det sprekker under deg. Isen henger jo ikke sammen, den er liksom flak. På ett punkt der så ryker isen under meg, så begynner den å helle nedover mot vannet. Så jeg klarer akkurat å få tak i en grein og på en måte dra meg oppover. Shit. Jeg hadde gummistøvler, for jeg hadde tenkt å gå over jordet. Ja. Og shit, de var glatte på isen, liksom. Så når du begynte å helle nedover, så merker du, du kommer deg ikke opp, liksom. Men så fikk jeg akkurat tak i en grein, og så klarte jeg å redde meg. Men så bare visste jeg ikke hva jeg skulle gjøre, da. Jeg visste bare, nå er det liksom dritlangt å gå tilbake, og dritdød vei, og da har det blitt så sent at da kommer jeg meg ikke til Sørbygda hvis jeg gjør det, da mister jeg podcasten, whatever. Ja. Så ender jeg opp med bare, det er jeg finner et sted hvor det er sånn her, la oss si, 3-4 meter da, med sånn elv som renner opp på isen i enden der. Så tenker jeg, her må jeg bare gå for å krysse, liksom. Og for meg så ser det ut som at vannet renner
opp på isen, men at jeg kan på en måte vasse over det. Jeg kan gå på den isen som er under vannet, liksom. Mm. Så tenker jeg at sånn, ok, sjansen er absolutt til stede for at vannet er høyere enn gummistøvla mine. Da får jeg bare tåle det, på en måte. Men fuck, jeg går ikke tilbake. Og det er sånn der, jeg har vært der 3 kvarter, jeg begynner å bli kind of redd, da. Ja. Fordi isen fucking sprekker overalt rundt meg, og det er liksom... Det virker ikke bra, liksom. Så jeg bare, nei, nå jeg må komme meg vekk herfra. Og det er sånn der, ned i den fuckings dalen. Altså, hvis Coolio hadde vært med meg, liksom, så hadde han, there's the valley of the shadow of death, på en måte. Han hadde følt seg hjemme, liksom. Du skjønte når du gikk der, det bare sånn, åh, her er det jo aldri folk. Nede i bånd her, her har det ikke vært folk på forever, og du er så fuckings mutters alene, liksom. Ja. Og du vil ikke bli sjofa, for at du, da vet du at, liksom, hva gjør du nedi der, liksom. Da skal du begynne å forklare deg. Men så i hvert fall, så jeg ender med å bare, på en måte, jeg tar en avgjørelse, her går jeg over, liksom. Og så tråkker jeg uti, og da går jeg jo rett gjennom den isen som jeg trodde jeg kunne gå på, liksom. Så plutselig har jeg det her isvannet opp til, liksom, navveren, da. Jeg har Mac'en i ryggsekken med, ikke sant, livsarbeidet, liksom. Og det er jo grunnen til at Kai vet det her, er jo fordi at jeg sa han måtte møte meg, så jeg har ikke telefonen mer, for telefonen min var i lomma, da jeg gikk ned gjennom, så den er jo selvfølgelig død nå. Og da liksom, jeg følte jeg skjønte greia med hvordan det er å drukne på isen. Jeg har alltid tenkt sånn, hva er det folk nøye for, hvorfor kommer de seg ikke opp igjen? Men det jeg merker er at, liksom, når du går gjennom, så blir det fuckings, det isflaket som du, det blir en sånn oppoverbakke, ikke sant? Når du har vekta på ene siden. Ja, for du bøyer isflaket ned. Ja, og da ligger det på en måte, jeg skal opp på andre siden av denne elva, men nå er det på en måte blitt et isflak som er helt glatt, da, og oppover. Ja. Så jeg fucking sliter med å komme meg ut av den elva her, da, for jeg er støkk, liksom. Det er så insanely glatt å komme seg opp der, liksom. Men jeg klarte å liksom bare... Jeg har vært litt på den der Wim Hof-greia, tatt noen iskalde dusjer. Du har gjort det, ja. Jeg lurer på om det hjalp meg litt, men jeg klarte å ikke nøye, og så bare by the grace of God, på en eller annen måte som jeg ikke helt kan forklare selv, fikk jeg liksom dratt meg opp over det her glatte isflaket, da, så jeg kom opp på andre siden, liksom. Da var jeg jo fucking søkkvåt og iskald, men jeg hadde vært ned i kort nok til at utrolig nok så klæret i sekken er våt og skitt, men Mac'en som ligger inne i midten der, den har ikke blitt så våt at den er ødelagt, da. Nei. Å, fy faen. Men, og ser ut som en fucking tulling, liksom dyvåt, og skal kjempe meg videre, sette meg fast i piggtrådgjærer. Det helvete, liksom, og har halvtime til å gå før jeg kommer frem, da. Fy faen. Må stoppe hver 100 meter og bare helle ut av gummistøvla mine, for at det bare renner fra klærene ned og fyller støveren igjen, liksom. Men jeg hadde på en måte kind of litt nøya der. Jeg skjønte det at bare, oh shit, dæver du her nede, så kan det gå drit lenge før du blir finnet, liksom. Ja. Da er det bare... Ja, det er dramatisk, altså. Det er når NRK kommer for å gjøre en reportasje om raset, så finner de deg en eller annen gang. Bare, og som vi nevnte i stad, det kan gå fort. Altså, nå er det litt kaldt, altså, nå ligger jo like der lenge, da. Men hvis du blir fløsjet ned den bekken der, med litt fisk og sånn som ikke har spist på hele vinteren på grunn av is og sånn, så går det unna bevern og sånn. Den, vet du hva, du blir spist ganske kjapt. Fikk du litt dødsangst, eller? Jeg vet ikke om jeg skal... Altså, jeg tror at sånn at the end of the day, jeg er nok mindre redd for å dø enn mange, for jeg har ganske avklart forhold til at det er ikke slutten, men jeg rakk å få de tankene, at bare sånn der, åh, shit, du har unger. Mm. Det er det som er verst. Du, altså, for jeg skjønte at det føltes som det var reelt at det kunne skje, på en måte. Mm. Og når man ser tilbake, liksom, sånn, det er greit at du er drittlei av å gå rundt der og sånn, men jeg kan ikke skjønne hva jeg tenkte på som valgte å gå over der, liksom. Det er den dårligste avgjørelsen jeg har tatt på sinnssykt lenge, liksom. Og bra for oss, da. Ja, i hvert fall bra at du ikke deva, men det er det sykeste at det liksom av 152-53 episoder som vi har spilt inn her, så er du førstemann som holder på å dø på veien. Og så liksom man tar et valg hvor man faktisk risikerer livet. Det var liksom ikke sånn at du holdt på å bli kjørt på en buss, bare sånn, for at du bare, oi, du så ikke bussen, men du tok et valg. Ja, jeg følte at her må jeg gøtse på et eller annet sted, da, vi går for her, liksom. Ja, respekt for å på en måte ta et livs...
hva skal jeg si, ja, livsviktig valg. Hvis du kan se på det sånn, da så tenkte jeg, nå har podcasten vår blitt så jævlig heftig at folk på at meg utsetter seg selv for livsfare for å komme på den. Ja, folk nesten det verste det her er sånn der, det er, jeg driter i hva folk tror meg er gæren på en måte, men det verste er da jeg snudde, kom til en politibommen, og så ok, jeg gidder ikke å på en måte disrespekte den, så jeg gikk inn på den andre veien liksom, og skjønte, ok, jeg finner en eller annen vei rundt her over et jord eller noe. Akkurat da jeg begynte å gå inn den veien, så fikk jeg sånn der karikert, superklassisk liksom, og bare flyr opp en kråke, tre ganger liksom. Det mest sånn stereotypiske tegn du har sett liksom. Og jeg har vært litt akkurat i det siste, apropos det jeg snakker om med The Sim og whatever, at jeg har følt litt sånn der, det kan jo hende jeg tar feil, men jeg har følt meg litt som på en måte, hva skal jeg si, i kontakt med livet, og kanskje som om jeg på en måte kan få noen tegn og merke det eller whatever da. Ja. Så jeg tenkte på det, men bare sånn, åh, den kråka der, det var for karikert. Er det her som kind of warning, at det er liksom, det er fare på ferde? Skikkelig omen. Men, ja, ikke sant? Det føltes som det var det, men så tenkte jeg sånn, nei, altså, det er greit å være litt on the spiritual vibe, men jeg kan ikke ha blitt så fuckings overtroisk at jeg snur fordi det fløy en kråke opp, liksom. Tenkte jeg sånn, nei, det blir too much, liksom. Så nei, sorry Kai, jeg skulle komme på podcast, men så fløy den kråk opp, og så ble det knall, liksom. Da hadde Kai lurt som faen. Ja, så jeg tenkte, nei, fuck, vi ignorerer den, liksom. Mm. Men nå vet jeg ikke, altså, neste gang en kråk gjør det, så da blir det ikke noe podcast. Nei, når vi snakker om det temaet der, har du hørt om The Mothman Prophecies? Mothman? Mothman heter han kanskje. Det er jo møllmannen liksom, som det dukker jo ofte opp mye møller, altså dette her er jo en sang, gammel sang, når det skal skje en stor ulykke, eller når mange mennesker skal dø, så er det et sånt tegn da, at det dukker opp møller, og det er en film som heter Er det Mothman Prophecies? Ja. Men det er en ganske bra film egentlig. Ja, det må jeg altså, se, altså. Jeg tror ikke jeg har sett den. Nei, bare sjekk den ut, jeg skal ikke spoile slutten for deg. Nei, men, gjør det for faen. Jeg hadde tenkt å gjøre det, men nei, jeg kødda. Men bare det du sier der med kråker som flyr opp og sånt, det er mange ganger man tenker sånn, man ser de tegnene fra sangen og sånt, og så tenker man, nå er det min tur nå, liksom. For å si det, etter denne historien er sånn, så burde alle sammen ta oss og snu seg og spytte tre ganger over høye skuldre, altså hvis den ser en svart katt gå over veien. Ja, er du overtroisk, Nils, på sånn at du ikke går under stiger og sånn, eller? Nei, aldri vært noe, aldri hatt noe sånt, men som sagt, nå etter i går, så tror jeg kanskje at kråker har blitt liksom det første. Hvis det er sånn, fucken, han bare flyr opp, liksom, det er helt stille, og så letter han gjennom, og fucken, han bare kra, tre ganger ned mot deg, liksom, da. Ja, kråker, de skal du begynne å følge med på. Jeg vet ikke om jeg ignorerer den en gang til, ass. Nei, det kråketegnet. Jeg er jo født den 13. Så jeg har alltid hatt 13 som sånn lykketall, som alle andre har som sånn ulykkestall. Aldri skjedd noe gærent på hverken fredag den 13. eller 13. i det hele tatt, for min del. Så, men 13 tror jeg er litt mer sånn der, det er ikke større opp ulykke, det er på en måte bare forandring. Det kan gå begge veier det, men bare vært bra ting som har skjedd den 13. fortsatt. Det er naturlig, en sirkel lar seg veldig naturlig dele inn i 12, så 13 er på en måte det neste etter en full sirkel på en måte. Ja, det er tallet som ikke passer inn. Ja, men hør nå, Kai, jeg er jo han som ikke passer inn. Nei, men du passer jo inn overalt, selv om du ikke passer inn. Ikke sant, akkurat det. Det kan man tolke hvordan man vil. Det kan du tolke hvordan du vil. Ja, men du er en gris. Nei, men jeg går faktisk, nei, vet du hva, de siste liksom par årene i hvert fall, så for før så kunne jeg være litt sånn at hvis jeg skulle gå under en stega, så tenkte jeg, nei, det er jo ikke noe vits å utfordre skjebnen, liksom. Men nå gir jeg beng, nå går jeg på jords under en stega hvis jeg har muligheten. Ja, jeg er i faen, men jeg... Ja, faen, vet du hva jeg fant på Finn i går, eller? Nei. Vi prater om litt sånn overnaturlige ting. Det var noen som ga bort en hjemmesøkt dukke. Jævlig fet Finn-annonse. Det har jo laget på kødd helt sikkert, ikke sant? Men tatt bilder av sånn der, du vet, som du har vært i disse skrekkfilmene, ikke sant? Med sånne dukker som ser jævlig kjipe ut. Som Chucky-aktig. Ja, Chucky og Annabelle og hele pakka. Du er hot, da. Og The Boy og sånt, da. Og så nei, har jeg fått en hjemmesøkt dukke, han har gjort en jævlig bra greie ut, han liksom satt opp alle skapa i huset og hele pakka, ikke sant? Så da, og når annonsen var dritbra skrivet, så jeg sendte jo selvfølgelig en melding kjapt som pokker, sa, jeg tar faenskapet, men jeg har ikke fått noe svar enda da. Jeg håper jeg får den dukka. Faen jævla funny da. Ja, dritfunny. Faen, er det liksom Annabelle-dukka eller noe sånn? Ja, den Annabelle-dukka finnes faktisk i virkeligheten. Ja, er det liksom real shit? Ja.
Det går mange historier om henne, og det er jo det ekteparet som Annabelle-filmen er om. De holdt jo til i Amerika, og de hadde et eget museum med sånn overnaturlige artifacts. Mm-hmm. Og der står Annabelle-dukka, den står i en glassmonter. Det er samme som filmen da? Ja, og det rommet det blir velsignet av en prest der enten hver dag eller hver uke. Såpass, ja. Mm. Det er ikke bare filmen du forteller om nå. Nei, det er virkelig det er real shit. Men så er det jo opp til folk om de tror på sånn shit eller ikke da, selvfølgelig. Ja. Det er jo dritkule stories da. Ja, jeg synes, litt, synes jeg skjønner, det er litt creepy. Hvis du tror på velsignelsene, så skjønner jeg ikke at de går ut så fort på holdbarhet. Nei, jeg vet ikke. Men hvis du tror på... Jeg kan velsigne for en uke, liksom. Hakepeil. Ja, hvorfor skulle den gå ut på holdbarhet? Det er i hvert fall greia. Ja, men hvis du tror på Gud, altså som mange norske mennesker gjør da, så burde du også tro på Satan. For det er jo liksom, det er jo samme storyen. Ja. Så, jeg tror jo det finnes, jeg tror ikke på den store knappen, jeg tror jo at det finnes en eller annen skapkraft der ute, ikke sant? Men jeg går ikke rundt og tror på en Satan som flyr rundt med horn og sånt, nei, men at det finnes en eller annen form for bra skapende kraft, ja, det tror jeg finnes det sikkert en motvekt mot, det er helt sikkert. Energier har alltid motvekter. Vet du hva jeg tror? Jeg tror at vi alle har både Gud og Satan i oss. Sånn innimellom så kommer du i en sånn modus at du kunne nesten drept noe eller noen. Ja, ja. Alle vil innimellom komme dit, og så er det bare, vi er veldig forskjellige. Noen bare kommer dit veldig mye fortere enn andre, og noen bare er der hele tiden. Men vi alle har det i oss, det er bare, noen ganger da, så må du kanskje innom en dommedag, hvor noen skal prøve å drepe datteren din for at du må stikke en kniv i øyet på en person, mens andre, de har den terskelen litt lavere, hvor du holder at du tar en brunostskive på jobben fra kjøleskapet som er feil, liksom. Så folk er jævlig forskjellige, men jeg tror vi alle har det i oss. Hvis jeg hadde prøvd å drepe datteren til noen, så kan jeg nesten garantere deg at jeg kunne risikert selvfølgelig å bli drept, for det å drepe og ta et liv, alt det der, det ligger i alle mann, da. Tror jeg. Så jeg tror vi har alt det i oss. Okay. Det betyr ikke nødvendigvis at det er ondt, hvis du forsvarer datteren din på en måte. Altså. Hva som er ondt og hva som er godt, er jo definisjonssaker da, og det er jo litt forskjellig fra alle og enhver. Ja, men den der, hvis du har den storyen om Satan, ikke sant, så er det jo poenget med det er at du skal forklare hvor det onde kommer fra, liksom. Ikke sant? Mm. Hvis Gud startet alt og han er god, yep. Hvorfor hvor er det noe ondt? Men hvis, Lucifer, den frafallende englen. Husk på, hvis det ikke hadde finnes bad shit, da, så hadde ikke finnes gode ting heller. Hvis du ikke hadde hatt det kjipt noen gang, hvis du aldri hadde for eksempel opplevd en hard vinter, så hadde du ikke satt pris på sola. Skjønner Nei, du hva det er? Ja, jeg ser den. Det er litt sånn vanskelig, fordi at det spørs om du kan snakke om godt og ondt som på en måte tilsvarende absolutter, altså godt, det på en måte, det har alle en opplevelse av på en måte, eller kjærlighet, det finnes liksom, mm-hmm. Og man kan tenke seg at du kan i hvert fall tenke deg på en måte en eller annen kjærlig på en måte skaper da, som mm-hmm. hukker opp skitt på en måte, men ondskap det, altså du kan ikke opprettholde liv med bare ondskap. Sånn hvis alle er onde hele tiden, da er det slutt hvert øyeblikk. Da, liksom, da er alle døde snart. Liksom. Ja. Så det finnes ikke sant, ondskap. Du kan på en måte tenke deg bare godt. Altså, er det godt da? Ja, det er vanskelig å vite når du ikke har noe å sammenligne med. Men det trenger kanskje ikke det onde på samme måte. Men det er helt sikkert at det onde kan ikke eksistere uten det gode. Det er en sånn, noe parasittisk ved det å være ond, ja, på en måte. Sånn jævlig kult med sånne eksistensielle diskusjoner sånn på morgenkvisten, ass. For at hvis du er ond fra day one, sånn, da er det snart slutt. Altså, du dreper du ungen din, så det slutter så fort, da, ikke sant? Ja. Du må være litt kul for å holde noen i livet, liksom. Ja. Men alle, har du noen gang, dette her er et sykt spørsmål, da får jeg altså alle til å høre syke ut i det. Men, det er deg, Kai. Men har du noen gang hatt sånn lyst til å skade noen, sånn at du har bare, altså selv om personen gråter, altså når du var barn, når noen begynte å grine, så var det sånn, det er sånn universalt tegn som skaperen har laget til oss, om at nå slutter du, nå griner han liksom. Og så husker jeg, når jeg var barn, så var det noen ganger, hvor at jeg, for eksempel med broren min da, så husker jeg vi slåss noen ganger, og så hadde jeg sånn sinne inni meg, som jeg ikke tror han hadde overfor meg, men jeg hadde overfor han. Og så husker jeg smeltet den med en ishockeykølle, og det er sånn som tvillinger og gutter gjør da,
Men da falt jo han selvfølgelig om og begynte å hylgrine skikkelig, sånn ordentlig at jeg så på han at han hadde det vondt. Og da husker jeg at jeg gikk over han mens han lå på bakken, og så klappet jeg til henne et par ganger ekstra med kølla selv om han gråt, og så jeg kjente den følelsen inni meg av at dette er helt feil det du gjør nå. Men så var det et eller annet inni meg som på en måte likte det også, av se han har det vondt, for at det ga meg liksom sånn, jeg vet ikke om det ga meg tilfredsstillelse, men det var noe som akkurat tok over tanke, det var skjedde noe med meg, akkurat som jeg ble litt sånn, akkurat som det kom en ånd inni meg da. Du er en syk faen. Ja, og den har jeg smakt på mange ganger sånn i mitt voksne liv også. Jeg tror det er helt naturlig de tingene du prater om, at vi får av og til greia her er vel hva er det vi handler på? Jeg tror ikke det er noe unaturlig. Hva skjer? Er det et instinkt å ville skade noen? Jeg tror nok vi har det, de instinktene i oss med tanke på, i og med at jeg da selvfølgelig tror på evolusjonen, at vi har vært steinalder mennesker da. Hvor på en måte man var mye mer avhengig av den aggresjonen for å overleve. Jeg tror nok det her er instinkter i oss. Akkurat det du prater om. Det har vært jævlig gøy å ha Dag Furholmen her nå, og så kunne du svart på det du spør om, det er sånn, hva psykologisk er på en måte mekanismene bak det. Ja. Men jeg har hørt, altså, akkurat den diskusjonen du prater om, har jeg på en måte vært borte. Altså, det står jo, det har jo vært i altså, alt fra dokumentarer til når de prater om psykologi og sånt. Det er en veldig artig greie du tar opp. Ja, jeg bare, den har jeg følt på. Det jeg skulle frem til, at jeg har følt den følelsen, ja. Og så har jeg blitt redd for meg selv. Ja, men jeg skjønner hva du mener, Kai. Har du følt sånn noen gang, Nils, så ondskap inni deg, og at du har lyst til å skade noen, og at du kanskje til og med skader noen, og så begynner du å bli redd for den personen som begynner å ta sinnet ditt? Det er ikke personen, men du er redd for den delen av deg? Nei, jeg har aldri følt det på en måte. Du har ikke I hvert fall ikke lenge nok til at, og ikke når jeg er gammel nok, til Nei. At jeg kunne hatt noe sånn bevisst forhold til det. Jeg kan Nei. Jo absolutt sånn, tenke som da jeg var liten og banka lillebroren min sånn, ja. Så kan jeg også gjøre sånne der syke ting, sykt uklæsige ting sånn når du allerede har vinn i på en måte men da var jeg så liten at jeg hadde ikke noe sånn reflektert forhold til det i det hele tatt. 10-12 år var nok jeg, 13 kanskje. Ja, så stor var ikke jeg på en måte. Jeg tipper at det er en sånn ganske greie forklaring. Jeg tror det du snakker om, tror jeg, ja. Det er ondskap. Makt. Ja, det er det. Følelsen av å være mektig. Ja. For at du, alle har så sinnssykt mange opplevelser i livet av avmakt. Mm. Jeg vil sånn og sånn, men jeg får ikke lov. Altså foreldrene mine sier nei, eller nei, nå må du på skolen, så du kan ikke dra og spille fotball. Eller, ikke sant? Fra du er liten, så opplever du hele tiden det der at det er andre faktorer som er mektigere enn deg, og du har ikke så forbannet mye å si over ditt eget liv engang, liksom. Nei. Når du da er i en posisjon der du liksom du kan fucke opp noen andre liksom og samme hva dem sier, om dem griner eller ber om nåde eller samme av der, ja. Så kan du velge å ikke høre på det. Nei, fuck it, no rules, ja, jeg bare fucker det opp liksom. Et par ekstra, det var liksom ikke sånn at det var ikke noe som kunne ende livet hans, men det var et par ekstra, det kan hende at det er det du sier med makt. Jeg at tror man tripper på makt da. Ja. Jeg tror det er mye av samme som som for eksempel gjør at noen har lett for å være utro da. For eksempel at sånn der altså det er sånn selvfølgelig folk kan være utro av forskjellige årsaker i forskjellige sammenhenger, men jeg tror at det er ganske få eller jeg tror at det er ikke så stor andel av dem da, som er sånn du tenker liksom nei, nå skal jeg ut og ordne meg noe fitte, og være utro. Men det er det at hvis shit er tilgjengelig for deg, på en måte, og du merker at noe sånn, nei, jeg kan bare gjøre det her, liksom. Det går helt fint, det ligger til rette for det, liksom. Og hvis jeg gjør det nå, så er det ingen som får stoppe meg. Og du kanskje du til og med vet at jeg er så mektig, på en måte, internt i forhold jeg er i også, ja. At liksom hun kommer ikke til å dumpe meg. Det er på en måte ingen som får gjort en dritt liksom. Noen skikkelig narsisistisk makt. Jeg er på en måte attraktiv nok til at fitte faller i fanget mitt når du ikke er der, og hvis jeg bare går for det, så er det ingen som får gjort noe med det på en måte. Ja. Altså. Jeg føler litt også at den maktgreia jeg følte på, når jeg denkte broren min når jeg var liten og ikke stoppet og sånn, det er sikkert litt sånn som mange menn føler når de banker kona si. Jeg kom på det mens vi snakket. Det er også fucking, det er det som er dørvaktsyndromet, liksom.
Men da det... Nei, du kommer ikke inn her, liksom. Du har feil skole. Jeg er født dørvakt, jeg da, rett og slett. Mennesker som holder på sånn er jo også da, de er ofte psykopatiske. Ja, jeg følte der og da at jeg var, at det ikke var noe som var riktig oppe i toppen. Og den følelsen, dette her var jo når jeg var kid, ikke sant? Den har jo forsvinnet, men den har innimellom dukket opp som voksen. Og da husker jeg det var en episode hvor det var en kar som faktisk skulle banke broren min når jeg var kid. Og så kom han på døra med en hev folk med stokker og balltrær og alt og skulle ta broren min. Vi er tvillinger da. Og så husker jeg, og fatteren og alt, vi sto og tittet ut av vinduet og bare, ja, de er her for å banke Kim, ja. Ja, vi bare holder oss inne, løper ikke ut til mobben og får juling liksom. Så sa jeg bare, slapp av pappa, jeg skal ordne dette her i morgen. Og han er jo østkantgutt da nå fra Linderud og samme hele pakka, så han bare tenkte, fuck, jeg gidder ikke å gjøre hva du vil liksom. Og så dagen etter da, så husker jeg samlet hele klikken min, og så dro vi på døra til en og en, og så ringte jeg på, og så dro jeg en og en av de gutta ut, eller en etter en da, ikke på likt, for at dem skulle føle det broderen følte da. Og så tvingte jeg dem til å slåss mot meg en mot en. Og han første, han tørte selvfølgelig ikke. Jeg kunne ikke slåss på den tiden her, altså jeg må bare kunne si det. Og jeg var den minste personen i hele gjengen min, veide ingenting. Så alt lå jo an til at jeg skulle få juling av disse gutta her, men det er et eller annet når det står en kar på døra di. Og det var det her dem gjorde med broderen, så jeg snudde jo bare bordet rundt og ga dem sin egen medisin. Men han ene, han blei jo med meg opp i barnehagen for å slåss. 25 kilo større enn meg og greier da. Og jeg begynte å slå på han. Jeg kunne jo ikke slå. Jeg prøvde jo egentlig ikke å skade han, eller jeg ville bare få han til å føle seg nedverget da. Og til slutt så klarte han å ta meg ned da. Akkurat som det jeg er god på nå, det gjorde han med meg da. Grapplinga liksom. Men så skjedde det et eller annet med ryggen hans, som gjorde at han fikk en prolaps mens han eide meg. Og da fikk jeg rulle han rundt, og da husker jeg at da begynte jeg å slå han i trynet og spytte han i trynet annen hver gang, så jeg hadde jo blod, spytt og gør og alt mens jeg slo han i trynet. Jeg slo ikke sånn kjempehardt eller akkurat hardt nok til at han ikke skulle få store skader, men at han skulle synes det var grisekjipt. Da husker jeg slo han og slo han og slo han og spytta og dro i klærne, altså jeg ødela han helt mentalt, ikke fysisk, jeg slo ikke så hardt. Men da etterpå fikk jeg høre at han sleit i mange år etterpå, og da fikk jeg den samme feelingen som jeg fikk når jeg banket broderen, og da skulle jeg forsvare broren min. Men det var en litt sånn syk feeling, for at jeg hadde ikke trengt å gjort de tingene der, men jeg følte at de her fortjente å føle på hva broderen følte, og så når jeg kom opp i den situasjonen, så tok den satanen jeg fortalte, den tok over hodet mitt, altså jeg begynte å spytte på han. Det er jo ikke mandig å spytte på en kar når det slåss. Nei, men jeg tror det der at den følelsen av makt, den er så... Det er ikke sant, alle vil ha frihet, ikke sant, og kunne bestemme over deg selv, og når noen begynner å ta bort friheten din, da merker du hvor sinnssykt viktig makt er på en måte, og når det her, ikke sant, sannsynligvis så hadde det aldri skjedd hvis det ikke var det at det her var en person som han har trua frihetsfølelsen din, når du står der og du ser, det er en mobb utenfor, vi kan ikke gå ut, vi kan ikke gå ut av vårt eget hus, for hvis vi går ut nå, så får vi juling av en bunch of motherfuckers. Ja. Da har de tatt frihetsfølelsen din, og når du skjønner det, at jeg får ikke gjort noe, så føler du avmakt. Ikke sant? I den situasjonen så har ikke du noe makt. Nei, ikke du er sperret inne i ditt eget hus har blitt et fengsel. Ikke sant? Ja. Og siden han har tvingt deg til å smake på den sinnssykt kjipe følelsen av avmakt, Så føles hevn så fucking justified, liksom, og bare, nå har jeg makt i en situasjon der, og I'm gonna fuck you up, og du skal få virkelig føle hvordan det er å ikke ha noe makt, liksom. Gjenopprette likevekt. Ja, jeg føler jeg gjorde det, men det som er så sykt i de situasjonene, der tror jeg gjelder begge de situasjonene jeg har nevnt, er at du får jo et voldsomt adrenalinkick av å bare slåss med noen andre, og når du gjør noe som er litt fucked up da, sånn som å spytte noen i trynet mens du slår og sånn, og så har du 3 ganger så høyt adrenalin som du skal ha, så kan du nesten multiplisere sinnet ditt med adrenalinet ditt, så det gjør at du gjør ting som er mye sykere enn hva du vanligvis ville ha gjort da. Så det tror jeg for eksempel forklarer da, når du finner en drapsak hvor noen har blitt tatt med 149 ryggstykker i huet og sånn. Hvis du skjønner jeg mener, du finner jo sånne drapsaker hvor noen har blitt stikket i så mange ganger at det er helt overkill. Det tror jeg henger sammen med at adrenalinet er så høyt i gjerningsøyeblikket, at du ender opp med å bare ta det way for far da. Litt sånn som Greven når han drepte han der duden i gangen sin. Øystein Aarseth. Ja.
når de, altså da ble jo han stikket gjennom huet med kniv, og så ble det vel 13 kniv, et eller annet sånt nå. Helt sinnssykt overkill i forhold til hva han hadde trengt, men okay. Ja, han mente vel selv at det var sånn der preemptive strike, han trodde at han andre hadde tenkt å drepe den. Ja, det stemmer det. Det, altså, der var jo alle sammen crazy da. Så alt kunne jo skje. Ja, det virker sånn. Så det er sykt miljø da. Vi har jo hatt med en på podcasten som er med i Mayhem. Necro Butcher. Vi var på hytta hans. Nice navn. Ja, ja, dritbra podcast. Og shoutout til Necro Butcher, shoutout til Mayhem og shoutout til hele black metal miljøet i Norge. Fy faen, gærninger. Yep. Men faen, det er sykt interessant å snakke om sinnet vårt og hjernen og alt, men i hvert fall, jeg trodde at vi skulle få Nils med skills hit. Nå blir det sikkert masse rap-prating og sånn der, masse sånne blomberet. Og så sitter vi her og har en fet, jævla interessant diskusjon liksom, ja, om eksistensielle ting da. Hvis noen er enig i det, så er jeg faktisk i ferd med å starte en sånn intervjubasert podcast selv, som i veldig liten grad kommer til å handle om rap. Jeg tenker sånn, vi har jo hatt Nils her en gang før, da pratet vi mye mer om rap. Og de som hører på Nils nå, mange har jo hørt altså Nils på flere podcaster før, og vi trenger jo ikke å prate om det samme. Altså mange ganger da, når folk reiser rundt på podcaster, så har de nesten den samme podcasten, bare med forskjellige gjester. Ja, det er som promo-intervju. Ja, og det er sånn, ja, jeg føler dette her er egentlig bedre promotering enn veldig mye annet vi kunne gjort. Men når vi er inne på temaet, så kan vi jo lufte det litt også. Da. Jeg har jo flere låter som jeg har hørt på av deg, hvor jeg har blitt overrasket av hvor bra musikken er. Jeg vet at du skriver sinnssykt bra tekster. Jeg vet at du kan spytte bars, liksom. Men noen ganger så har jeg blitt overrasket av hvor dypt det er. Og det er den ene låta hvor du forteller at du sitter på bussen, og at alle er i en modus hvor de bare er roboter nesten. Den må jeg si, takk for at du trakk frem den låta sist forrige intervju og snakket veldig pent om den. Ja. Og etter det så fikk den på en måte et nytt liv. Jeg kunne merke at lytterne dine sjekket den ut, liksom. Og den har ikke dødd siden da, liksom. Den har de samme playsa hver eneste uke, og det er liksom, den har tre ganger så mange avspillinger hver uke som den har lyttere, liksom. Ja. Så nå er det jeg kan se på statsene mine, at sånn du sa, å, jeg hører på den i bilen hver dag på vei til jobb, det kan jeg se at andre folk gjør nå, for det er de samme folka, de som liker den låta, de spiller den fire ganger i uka, liksom. Ja, ja. Jeg skal spille et lite klipp av den her nå, så kan dere høre. Låta heter 10 på 8, og det er Nils med skills på Spotify, selvfølgelig. Lang intro på den her, altså. Ja, lang intro, men ja, men det, uansett, det her er så dypt, og det er derfor jeg vil prate dype filosofi med Nils, da. Ja, drittig. Og jeg digger jo, vi var jo rett ned rabbit hole med en gang, vet du. Ja, men det visste jeg, da. Fett. Og som du kan høre på teksten nå, så er det gjennomtenkt, da. Kjapp frokost, kjapp dusj, rekke allting. Snurpe jakka godt igjen, Calvin. Ut igjen dessverre, kun motivert av frykten for noe enda verre. Halvt år til en sommertur. Livet alt du har, og det handler om å holde ut. Det ser du selv. Følelsesløs, ikke kjenn på hvor umotivert du er. Resignere er bedre enn å prøve. Et skritt foran det andre. Se forbi det meningsløse. 30 år til, nå seier du et sted å bo. Og folk spør hvorfor det ikke er fred på jord. Var den dritten er plan? Først gjennom dørene, og så kanskje du får sitte på banen. Trotter du 10 på 8. Zombies er tidlig oppe. Ja, vi er jo litt zombies hele gjengen da. Vi snakket jo om dette her egentlig sist også, og for meg så er det kanskje en av mine all time favorite norske låter noen gang. Tusen takk. Man kan si mye om norsk rap da, alle har jo liksom sitt forhold til Taken Over og alle de der norske classicsa da, som kanskje vil komme på topp 3-listene til omtrent alle hiphoppere der ute. Men sånn som noen av de låtene på samme albumet som 10 på 8, det er liksom så dypt, og uansett om du liker rap eller ikke, så er det på en måte beat som alle kan klare å høre på.
Det er flows som alle klarer å høre på, og det er temaer som absolutt engasjerer alle. Så det at vi har klart å gjenopplive låta di 10 på 8, det er jeg dritstolt av at vi har klart. Nei, det er veldig takknemlig for det. Ja, du driver jo med litt nyere låter om dagen også. Er det, du slipper en låt, eller har, dette her er jo søndagen dette kommer. Mm. Så det betyr at nå på fredagen, så slapper jo du allerede en låt, eller den. Ja, ikke sant? Ja. Mm. Fortell litt om det prosjektet der, da. Ja, akkurat den låta, det er, hvis jeg husker riktig på den her, hva som kommer ut når, så tror jeg det er den som heter Gammal. Det stemmer, det. Det er en låt som utgangspunktet for at jeg skrev låta, selv om den handler om på en måte, meg i all hovedsak, og liksom mine refleksjoner rundt det å eldes, så var det utløst av Hayoken, som er en god kollega av oss. Ja, kjære at du har Hayoken. Og en fyr, rapper som jeg har kjent i snart 20 år da. Mm. Han fikk hjerneslag for et par år siden. Og det var fucking veldig dramatisk liksom. Ikke bare at han var døden nær liksom, men hjernen hans funket jo ikke så veldig bra etterpå når han overlevde liksom. Han kunne ikke snakke i det hele tatt. Han måtte lære å snakke på nytt. Kunne ikke liksom navnet på fucking fargene, klarer ikke å pusse tenner liksom. Han er, var jo fucking mad redusert. Mm. Så bare den følelsen liksom, at jeg husker det som fikk meg til å skrive den låta, for at han var på sånn der rehabilitering på det Aker sykehus. Mm. Og jeg bodde på Bjerke. Så jeg kunne på en måte gå ned og besøke den. Det var ikke lang tur da. Men den følelsen er liksom sånn, å shit, nå skal du gå til sykehuset for å besøke kompisen din som har hatt slag. Som da vet du at du er ikke 25 da. Ikke sant? Mm. Og du skjønner det at, sånn, ja, han er den første, men han er sannsynligvis ikke den siste da. Mm. Nå vet jeg jo faktisk om en annen rapper som du også kjenner, som også har hatt slag. Det stemmer det. Men også, ja, så bare skjønner du, åh, shit, nå har jeg blitt så gammel at nå kommer det greiene liksom. Mm. Snart så er det liksom en eller annen du kjenner som har hjerteinfarkt. Mm. At nå begynner det å balle på seg med sånne der fucking problems som er bare ikke for unge folk liksom. Og samtidig så har du den der at liksom, alle venner som dør nå, de fleste av dem etterlater seg unger. Mm. Som ja, er et helt annet. Det er liksom noe annet. Du mister noen. Mm. Altså det er på en måte tristere når du ser de her små unge har mistet faren sin. Ja, men samtidig så er det igjen noe etter dem. Mm. Som det er veldig fint også. Ja. Liksom, at, ja. Men det er bare andre stakes nå liksom da. Og du vet at liksom, altså de som dør nå, det er ikke sånn de har tatt selvmord, de fleste av dem, sånn det var kanskje, ikke sant? Eller, ja. Og det ja, bare, at man dør, man har blitt så gammel at man faktisk dør av naturlige årsaker. Mm. Ja. Det er ganske fucka da. Er det greit at jeg spiller 15 sekunder av låta di? Absolutt. Ja, ja. Her får dere en låt som er rett rundt hjørnet, som heter Gammal Mann. Bare Gammal, ja. Bare Gammal, ja, ja, det er jeg som leser titelen. Den her finner du på Spotify selvfølgelig. Nils med Skills. Så til års kom, jeg begynner å bli gammel. Bekymret for ungdom, jeg begynner å bli gammel. Men jeg fortsatt kan. Men jeg fortsatt kan. Jeg begynner å bli gammel. Så til års kom, jeg begynner å bli gammel. Bekymret for ungdom, jeg begynner å bli gammel. Skulle ha timet det som du spilte verset. Ja, jeg merker da timingen min på å spille låter, den jeg jobber med. Men alt blir tatt litt på sparket. Nye rettene ligner på før. Kidsa føler er nytt, men jeg har hørt det før. Fucking guldfisk liv. Cirkel som bare spinner i et kjør. Skjønt at livet går fort. Sånne hender jeg rapper litt kjapt. Sikkert ikke alt for lenge til først av oss får hjerteinfarkt. Kanskje alderen etter hvert reduserer meg ned til å ha normal libido. Finns folk på min alder da høydepunkt i uka er en cappuccino. Lenge siden første jula jeg ikke fikk tette pakker. Og kan ikke nekke for at jeg blir svett av trapper og forholdsvis lette bakker.
Det verste er at man kjente med den teksten der, altså. Ja, den cappuccino-linja der, den traff godt, altså. Jeg føler nesten jeg ble dissa. Og så er det egentlig en ting som passer til alle sammen, da. Jeg gjør jo det. Ja, ja, for vi begynner jo å bli gamle, men det er kult at du på en måte da fornyer litt på hva tematikken er i rappen, da. For når vi liksom alle var rappere på 2000-tallet, så var det liksom, tema var ofte at jeg er best, og du er litt dårligere enn meg, og jeg er den helt klart råeste, egentlig var det, handlet det veldig lite om noen ting til slutt, blant veldig mange norske rappere da. Og så var vel du ganske tidlig ute med å begynne å lage topics egentlig, eller tema-rap da. Jeg gjorde egentlig det på en måte, hva skal jeg si, ved siden av spyttinga, så, ja. Så gjorde jeg det hele tiden fra før noen av dere visste hvem jeg var også. Men i tillegg til det, så er det litt med at liksom, jeg kan være litt av og på med skrivinga, liksom. Mm. Men når jeg er på, så er jeg forbannet mye mer på enn andre er på, da. Mm. Så hvis du har lagd 100-200 låter, da, i løpet av en ikke alt for lang periode, så du har lagd 100 låter det siste året, da, da har du så grundig, du føler du har brukt opp alt du har å si, liksom. Du skraper så sinnssykt på bånden av det ideglasset, liksom. Ja. Det er da det veldig ofte kommer sånn shit som ingen andre hadde tenkt på å lage. Alle har den der, og jeg savner deg låta, og du låta, og sånn der, ikke sant? Men som for eksempel for en uke eller to siden, så slapp jeg en låt som heter Hyttetomt, som handler om at jeg ønsker meg hyttetomt, liksom. Ja. Hele låta, alle linjene i hukket, alt handler bare om hyttetomt, hele låta, liksom. Mm. Ikke om hytte engang, bare hyttetomt, liksom. Og det er sånn der, no fucking way om du lager den låta, hvis du har noen andre ideer igjen, for å si det sånn, da. Nei, det må være så helt fucking tomt, og nå har jeg brukt opp alt, liksom. Ja. Da kan du gjøre det i greiene. Så jeg husker den morgenen jeg våkna, sånn, ok, jeg lagde så og så mange låter i går, jeg lagde så mange låter dagen før deg. Det er det jeg vet at det jeg skal gjøre i dag også er å lage låter på en måte, men jeg aner ikke hva jeg skal gjøre. Mm. Og så var jeg på en måte innom dagbladet.no da. Så kom det opp en sånn annonse, hyttetomter til salgs. Så bare tenkte jeg det inne i hodet mitt når jeg så det, bare hyttetomt, det ordet, det er sikkert ingen som har rappet før. Aldri er det noen som har rappet ordet hyttetomt. Absolutt aldri. Ja, kanskje skrive en hyttetomt-linje da, liksom ta det først. Ha en hyttetomt punchline, det er det ingen som har. Nei, fuck it, hvorfor ikke bare en dritt å lage en linje, hvorfor ikke bare lage en hel fucking hyttetomt låt, liksom? Ja, få høre en linje. Husker du en av linesa dine i huet om hyttetomt? Jeg kommer sikkert på hele låta hvis jeg, altså, lurer på hva prisen er for hyttetomter. Et sted utenfor Alfarvei, der det ikke er lyktestolper, der det vokser ville blomster, så jeg kan drømme meg hytte med skapet fullt av hermetikkbokser. Et sted uten orienteringsposter, når byen suger livet ut av meg som å abortere et foster. Men jeg vil sikkert ikke vite hva det koster, skal jeg maxen i stillhet, så må jeg sikkert dra i kloster. Og jeg kan ikke si det frister som, blir det å sitte i en sofa i byen og drømme om hyttetomt. Men du har igjen et stykke når du drømmer om å få råd til hyttetomt, så du kan drømme om å få råd til hytte. Det var det ene av de tre versene. Ja, helt kongen. På den der gammelsangen som vi hørte litt av her nå. Ja. Det er som jeg nevnte når jeg hentet deg i sted, at jeg har aldri vært en sånn der rap-fan. Men jeg er litt sånn som hvis jeg hører noe, ikke sant, og så liker jeg teksten eller biten eller noe sånt nå, så kan jeg like liksom enkelte sanger. Mm. Og jeg digget bare så jævla teksten på den der gammel. Tusen takk. Og jeg har mange folk som liker musikken min som sier at, altså de er ikke mest rap-fans, men de er folk som er glad i tekst. Ikke sant? Det var så jævlig bra satt sammen. Og så likte jeg jævlig godt at du brukte det ene ordet til årskommen. Var det bevisst, eller? For det er sånn ord som, det er liksom ikke, jeg vil ikke kalle det et hipt, ungt ord som de unge da bruker, men jeg likte det. Det var så kult, for meg så skapte det en kontekst da, at det liksom var gjennomtenkt, altså dette er på en måte, jeg er eldest liksom. Ja, jeg føler feelingen. Bare det stemmer for låta, for at det er så et ord som unge folk ikke hadde brukt. Ikke sant? Så du viser at det er sant når du sier det. Ja, så du tenker på sånt underveis? Ja, ja. Faen så kult, det er dritig, det var dritfett. Ja, jeg er jo sånn, jeg digger jo alle de låtene der, men jeg er også litt glad i sånne spyttelåter da. Jeg vet ikke om det er ok at jeg viser 10 sekunder av en annen låt. Så klart, låt, jeg er takknemlig. Ja, det er jo en låt som heter Fin Den. Er det en låt som kommer snart, eller?
Ja, den kom vel ut 9. denne. Mm. Det 9. april, det da. Ja. Ja, da tar jeg meg friheten til å spille litt. Det verdens lansering, altså. Ja, men vi skal ikke spille hele låta i sin helhet, for det vil jo fucke med lyttertallet til Nils. Ja. Men det vi vil er at folk skal gå inn på Spotify nå, yep. Og så abonnerer man på Nils, og da får du automatisk en notification på Spotify, yes. Når Nils kommer ut med denne låta her. Tusen takk. Og dette er en låt som jeg digga mad, og det er som min gate. Den minner litt om biten på en av Jay-Z-låtene, men når Nils legger vers, så er det liksom, det er ingen andre i Norge som gjør det sånn. Gleder jeg meg, altså. Og så når jeg og broderen var on track og lagde hisse-hiphop, så lagde alle andre lik musikk. Mens Nils, han lagde på en måte, han gikk sin egen vei, og det gjør han enda, og jeg digger det. Og her får dere en liten smakebit til av en låt som kommer den 9. som heter Fin Den. Det er at de gode gamle bestefar på bilen. Like del er legenda av pioner. Men ikke bare det, er så mye mer. Far out, selv om nesten ingen bryr seg mer. La meg brekke den ned, jeg kan ikke brytes ned. Folk er litt med flyten min er elegant. De snakker om det galt som en predikant. Store ører lang, nesten som en elefant. Ikke tror jeg ikke vet hvem jeg henger blant. Enkelt har de stemplet meg irrelevant. Jeg gikk bare hardere mens den forsvant. Føles godt å kunne tjene slant. Er ikke som jeg ikke er vant til telepant. Register er bredt som en telekant. Flås hat, du vet aldri hva jeg henter fram. Så du bør ikke nevne navnet mitt i vann bare. Spill posisjon din og vi har en avtale. Fin det, dette får du bare ett sted, min venn. Det er biten switchet av der, ass. Det skjer store ting her selv. Det er så sykt, det er biten switchet av der, ass. Det er, jeg fikk gåsehud der, ass. Det her synes jeg var jævlig kult. Ja, jeg digger det, og til dere der ute da, som synes at nå har vi hatt en kanskje filosofisk diskusjon. Mange vil jo være kanskje uenige og synes det er rørt, men i hvert fall, sjekk ut musikken til Nils. Det er en rapper som på en måte, vi har jo hatt den på podcast episode 91 nå, hvis du vil høre litt mer musikktalk, men det er en rapper som på en måte rapper om ting som kanskje andre rapper ikke rapper om. Han rapper ikke om å rappe. Nei, det skal jeg ha. Jeg har så sinnssykt mange låter som handler om noe som ingen andre kunne lagde en låt om, på en måte. Ja, og det er det trenger folk å høre, og folk er sikkert lei av å høre rapp om rapp. Ja. Og rappe om at man er god til å rappe, faen, hva er det for noe tema da? Og så treffer det nærmere da. Det er låter som kommer ut i år som handler om fucking insektene som bor på badet liksom. Ja, hvordan er livet deres, altså, alt mulig liksom. Ja, og så hyttetomt, det er jo et fantastisk tema da, så jeg bare anbefaler alle med en gang, abonner på Nils med Skills, yes. Og det er vel med en L på Skillsen? Riktig. Ja. S-K-I-L-S. Ja. Nils, M, Nils, mellomrom, M-skråstrek, mellomrom, S-K-I-L-S. Ja. Ikke sant? Mm. Så det er helt konge hele greia. Da har vi faen meg holdt på i en time og 40 minutter. Det har vi. Jeg tror vi må ha deg på flere ganger, Nils. Det er ikke vann å be, ass. Nei, altså jeg føler liksom at hver gang vi er ferdige med en podd, noen ganger da, så føler jeg at vi har dratt det så langt at nå er alt ferdig å snakke om. Men med deg så føler jeg at vi har bare så vidt skrapet overflaten. Ja, det nytter ikke. Folk prøver å gjøre kort intervjuer med meg. Det har aldri gått det. Nei, og dette her føler jeg... Du spurte meg, hva kan vi snakke om? Vi har ikke kommet inn på noe av det som... Nei, ingenting da. Ja, men jeg kan si... Men vi er nødt til å følge opp det her, altså. Og så som forrige gang vi hadde en podcast på episode 91, så tror jeg kanskje det er den podcasten hvor flest folk har spurt etter en oppfølger. Så bra. Nesten med en gang de var ferdig med første, så var det faen, når kommer neste? Det gikk så fort. Og sånn er det her nå også. Det har gått alt for fort, men i en time og 41 minutter, vi gjør det her en annen gang, hvor vi setter av enda mer tid, tror jeg. Ja. Men takk for at du kom, Nils. Tusen takk for at jeg fikk komme. Dritkoselig, og du har jo nesten dæva for å komme hit, så vi er jo veldig glad. Ja, har fortjent spotten. Det er den eneste vi har hatt her, Roland, som har risikert livet altså, for å komme. Ja. Det er fett. Kanskje jeg kan få lov å nevne det, at... den podcasten som jeg lager, den jeg har på en måte smelt opp en YouTube-kanal, men jeg har ikke begynt å legge ut noe enda, men den heter Nils Grønvold, ikke Nils med Skills. Hvis noen vil søke på den for å abonnere nå, siden det kommer episoder om ikke så forbannet lenge, så er det bare Nils, mellomrom, Grønvold, G-R-Ø-N-V-O-L-D. Ja, og det samme gjelder, kommer du på Spotify og sånt også, eller er det mest YouTube, eller?
Jeg har på en måte ikke dealet med det, men jeg regner absolutt med at jeg skal overalt, liksom. Ja, jeg skal hjelpe deg med det. Ja, det blir spennende. Brosa må hjelpe hverandre. Ja, selvfølgelig. Så, nei, da hørte du det. Da abonnerer du også, ikke bare på Nils med Skills på Spotify, men... Også på Nils Grønvold på YouTube. Ja, yes. Der kommer det podcaster med forskjellige gjester, akkurat som det vi har. Mm. Vi vet jo at det allerede er noen andre hiphopere som man har hatt med, uten at vi skal røpe så veldig mye om det prosjektet. Men gå inn, abonner der også, så får dere enda mer av Nils. Har du noen Instagram eller sånne ting som folk kan følge, eller? Ja, det jeg skal innrømme er at den Instagramen er jo, jeg har aldri vært noe glad i smartphone eller noe, okay. Så den er ikke så forbannet aktiv. Det er litt sånn at jeg oppdaterer når jeg har nye ting ute og ikke så mye mer, men den finnes, ja, Nils med Skills der også. Ja. Den ekte Nils med Skills heter den. Den ekte Nils med Skills. Ja, konge. Og du og Kai, hvor kan vi følge deg igjen? Alfakrøll Kai Eriksen på Instagram. Mhm. Jeg er ikke så veldig oppdatert, men det er mannegruppa sin Instagram, som er alfakrøll mannegruppa. Ja. Utenom det så finner du også mannegruppa Ottar på YouTube, iTunes og Spotify, og trykk på abonner-knappen. Følg. Ja, ellers så får jeg Kåre her til å bite av deg din høyre testikkel. Oh yeah. Det er vondt. Deg da, Daddy Boy. Daddy Boy, jo. Daddy Boy kan du følge på Instagram. Er det på @mgodaddy eller @janundrum. Mm-hmm. På Snapchat så er jeg vulpus01. Ganske erotisk navn på snappen. Ja, det er erotisk, kompis. Ja, uff, og på Facebook så er jeg Jan Kåre Undrum. Ja. Jeg opplevde det for ikke så lenge siden. Så jeg møtte en kompis som liksom, jeg hadde ikke sett den på drit lenger. Vi pleide å rappe sammen i gamle dager. Så hvordan går det med deg? Og så, det er noen som, nei, jeg driver en erotisk Snapchat. Du burde følge meg. Nei, jeg er ikke så klar for det. Nei, jeg tror ikke jeg følger Vulpus jeg heller. Altså. De er for spesielt interesserte. Jo, da Kai, du gjør det. Å, fint det, helvete. Men det er sinnssykt fett svar når noen spør, hva driver du med for tiden? Nei, erotisk Snapchat. Ja. Ja, jeg driver en homoerotisk Snapchat. Ja. Da får du folk å sette kaffen i halsen. Åh, fett ass. Ja, nei, da, men da avslutter vi med et Ottar-brøl. Det gjør vi. Og det er veldig enkelt. Vi teller ned 4, 3, 2, 1, og så bare avslutter vi med å rope Ottar i kor, og så får vi melodien, og så avslutter vi. Yeah. Så her skal jeg henge meg på. Her er det bare å henge seg på. 4, 3, 2, 1. Ottar! Ottar, mannegruppa Ottar, mannegruppa mannegruppa Ottar, mannegruppa Ottar, mannegruppa Ottar, mannegruppa mannegruppa